Warrant. Oh. Oh, immediate regrets. Herregud, bare chugga den apple nå, eller? Nei, jeg satt og slurpa, men vet ikke, oksygen og varme vet jeg jo ikke er bra. For varmt. Du skal lukke vinduet når det brenner på skolen, lærte jeg. Ja, så du ikke flammen for oksygen. Lever. Ja, lever. Ja, god dag, god dag. God kveld. Hallo, hallo. God kveld, god kveld. Jeg slurper på grønn te. Ja, nice. Har du noe... Jeg poppet akkurat, ja. En, fuck, jeg hørte ikke engang. Det var en liten... Det er glass, da. Nei, det var ikke det. Det var ikke det heller. Det var en dårlig litt av ut fra boksen her. Hva heter det? Session Raid fra 2L. Copenhagen. Fra 2L? 2L. Hørte om bryggeri? 2L. Nei. I have not. Det er dansk. Skal vi se da. Helt oppi en greie da. Ja. Jeg googler 2L, så får jeg opp 2L? Det er mye sagende. Ja, ja. Jeg tar google 2L Copenhagen, for det er det som står der. Copenhagen. Copenhagen, ja. Oi, de er fancy. Fordi jeg har sittet med her, jeg har sånn masse dotter. Fargedotter. Right. Så søk på Session Raid, eller Session Lager, er det sånn der. Dette ser skikkelig hipster ut. Ja, det... Lokasjonen dem, så alt jeg ser på Google Images her, er bare skriker hipster. Ja, jeg fant den, jeg tror kanskje jeg drikket en før, nei, kanskje ikke. Jeg har sett den på Meny. Nice. Så det har vært, endelig vært innom Meny og kjøpt litt øl. Eller ja. En øl, for å si sånn. Jeg kom på det, bare på Meny. Åh, nå kan jeg kjøpe øl. Det må jeg gjøre. Ja, Session Raid, da får du noe på. Jeg fant boksen din, tror jeg. Ja, den er masse... bit med masse... Dotter. Masse dotter, da. Det var en kul boks. Mm. Nice. Ja, velkommen til episode 113. 113. 3. Av siste 168. Det er alltid lurt på. Det er, jeg kan sitte i en sånn loop i hodet mitt og ikke... Eller være usikker på nummeret til brandvesen. For det er jo logisk at det skulle vært 111 eller 114. Men det er 110, er det ikke det? For det er 110 og 112 og 113. Det er de tre numrene. Ja, jeg synes jo alltid det har vært stope. Ja. Hvorfor 110? Hvem er som jeg mener da? 113 er ambulanse. 112 er politi. 110 er brandbil. Yes. Ja, hvis det hadde vært en situasjon der det hadde vært krise og måtte ringe, så hadde jeg sikkert fått panikk. Så hadde jeg sikkert bare ringt 100 og... Nei, det er langt det mange. Altså, da har jeg ringt 1881, og så bare... Jeg har sikkert hørt. Altså, også i Østfold, nå vet jeg ikke hvordan disse politidistriktene fungerer lenger. Men det, ja, det er jo et eget nummer, liksom. 048-00 eller noe annet. Ja, det står på alle politibilene. Det står i Oslo politinummeret. Så ja. 0923 et eller annet. Men da skal jeg til å lage det en gang for å ha det. Velkommen til telefonnummerpodcasten i dag. Det er en indre Østfold politistasjon. Der har jeg jo vært, jeg tenker meg, for ikke så lenge så er det. Men jeg husker jo, for noen år siden, at liksom politidistriktene ble kuttet ned noe så jævlig. Ja. Så jeg trodde at det ble en sånn felles for Akershus og Østfold. Eller om det var Oslo og Østfold. Som heter Øst. Øst, ja. Det kan kanskje stemme det. Nå er det vel bare... hva er det? Vika? Nei, Vik. Nei, hva heter den jævla nye... Viken. Viken er det, faen, ja. Fint på at Viken ikke vika. Ja. Jeg sitter her så weird og tenker på at jeg kjører herfra til Nordfjell. Så er det jo fortsatt i samme fylke. Fucka. Ja, det er fucka, ass. Fucka, ass. 4 timer? Nei, 3,5, nei. Ja, noe sånt da. Mm. Stoppe, ass. Stoppe. Nei, skal vi snakke om... Ja, har du gjort hjemmelekser? Jeg har sett film. Eller hjemmelekser.
Jeg har sett film, og så har jeg spilt noe tidligere Rex, nei. Skal vi se med oss. Det... Og jeg har heller ikke spilt noe tidligere Lexas. Nei, det var ikke noe som frista. Jeg har Nei, det ikke var lyst til å ikke. spille mer av MLB The Show. Jeg hadde ikke noe liggende, for å være ærlig. Alt Jeg var har sletta. noen småspill sett fra tidligere, men resten av de store har jeg sletta. Ja. Jeg kunne liksom gå Nei, de tilbake små har og... jeg hatt liggende lenge, og så Ja. fikk jeg gikk bare lei av å se den der. Jeg også hadde en mappe som het som siste 168 på PS4, men den var bare gjort om alt i en sånn gaming-mappe. What? Sånn mappe på PS4-en. Ja, men har du én mappe med alt av spill? Ja, nei, nå har jeg det. For jeg hadde tidligere sortert dem at en mappe til siste 168, alle spillene der. Og så den som var på en måte bare sånn små spill. Sånn små spill, egentlig. Ja. Og så er det to store spill. Men nå er det bare én mappe som er spill. Why? For det har ikke så mange installert. Nå begynner jeg å slette det mye. Right. Jeg Så pleier også å ta det jeg spiller, tar jeg ut av mappa, sånn at det alltid ligger fremst i. hvis det er på disk, så hopper den dit med en gang. Eller hvis Ja, spiller du på disk, ja. Eller så er det at den går litt automagisk når du skrur på neste gang, at den starter der. Ja. Men så setter jeg den mest i rest mode, og så gir faen. Ja, sjæl. Den, så, Yes, det er Star Wars. nok om mappeinndelinga på PS4. Star Wars Return of the Jedi, episode nummer 6. Yes. Episode 7 heter episode 7 The Force Awakens. Ja. Og så kutter de ut nummer etter det. Nei, alle har nummer. Ikke på posterne. Å ja, nei, men det er For The Force jo Awakens-posteren er så kul, for den er så lik Det er kanskje episode 5 man ligner mest på, om jeg husker riktig. Men det er sånn klassisk, ikke sant? Altså, Last Jedi er helt annerledes, og Rise of Skywalker da. Men de tre eldste her hadde heller ikke noe nummer på posterne sine. Han hadde ikke den, da. Det er kun episode 1, 2, 3 som har faktisk tallet. Jeg ser alle posterne her. Det er kun 1, 2, 3 som har episodetitler. Resten har bare tittelen på filmen. Det er sånn fint. Hva var det, ja? Første Star Wars-en heter bare Star Wars. Det kommer kun i introteksten Ja. at det var en New Hope episode Det er sikkert 4. mange postere, det tenker man. For nå har jeg som Return of the Jedi. Det er ikke noe tall der. Nei, men jeg så i hvert fall en The Force Awakens var så lik en Ja. av de posterne som var på iTunesen min. Ja. For de handler i en sånn egen mappe som er Star Wars-sagaen. Og da var det så kult å se hvor like de var. Og så kom The Last Jedi som bare så annerledes ut. Ja, den er mye darkere. Ja. Rød. Veldig rød, den. Jepp. Og så et svært face. Som det også for så vidt kanskje er på episode 5 med Darth Vader. Mener du skal ta han liksom fjeset hans som er det største? Ja, for Det episode er Empire 4, 5, Strikes Back. 6 har liksom Vader i bakgrunnen på alle posterne. Han er bak. Og ja, Darth Maul episode bak er på eneren. Nei, bare altså så tre, altså Darth Vader bak i på treerne. Ja. Kommer jo en ny poster nå til episode 9. Ja. Ny Men ja, poster, ny nå drale. Yes, jeg ikke setter den, men det kommer vi sikkert tilbake til. Episode 6, ja. Return of the Jedi. Starter med litt rescue mission. Det er rett på der. Skal redde Han Solo fra Jabba the Hutt. Det er først C-3PO og R2-D2 som valser inn på Den Tatooine. eier egentlig hele starten av filmen, altså. Ja, dem Og så er jeg lei, ass. Ja, det Jeg er går så lei. slow. Jeg er lei av C-3PO. Og så har jeg lest en del om han skuespilleren nå. At han er liksom Han tror at han virkelig er noe pga. sin framstilling av C-3PO. At det har gjort det som hele Det er hele karrieren hans, det. Sure.
Det kunne vært hvem som helst i den suiten Ja, det hans. er det. Og så er han veldig drittsekk, visstnok. Ja. Og skikkelig sånn ovenpå ned til alle andre og tror at han er best. Det er det beste han har opplevd i livet sitt, da. Så han er litt sånn C-3PO også, at han er litt sånn ovenpå ned. Ja. Litt sånn høy på seg. Ja. Anywho. De skal... De annonserer vel at Luke skal komme, er det ikke han du driver med? Og Jo. blir vel sjøl tatt til fange og satt til arbeid som droids. Du blir jo kasta ned i pitten først, skjønner du ikke? Nei, for den meldinga R2-D2 viser fram, i den så er det Luke som kommer med liksom demand å release Han Solo. Og så gir den de droidsa til Jabba the Hutt. Så blir den C-3PO blir da satt til å være oversetter. Og Bare har sånn bilde i huet av R2-D2 som dreper noe, men er ikke jeg husker Nei. kanskje feil. For det er den ene danseren som havner nede i den pitten i starten der. Og det er ikke noe dem gjør i starten, helt i starten der. Den bare går rundt og loker. Og så kommer blir Chewbacca inn og kommet der og er i fanga. Og ja, det er jo Leia liksom, i forkledning som en bounty hunter. Jepp. Og prøver å Hun får i livet Han Solo igjen med å tine opp. Ja, jeg vet ikke hva riktig begrepet er for å ta noen ut av hva det kalte her? Carbon freezing eller noe sånt. Han blitt blind, eller iallfall delvis ikke ja, mista synet i litt av stedet i starten her. Jeg syns den starten er veldig Det går trått, da. Det er dårlig så det, Jeg sliter med at det er dårlig planlagt fra, det er rar sånn rescue-opplegg. Du har at Luke sender droidsa dit med en beskjed til Jabba, og så kommer det etterpå. Og han har ikke med seg lightsaberen sin. Den har jo på R2-D2. Og så er han blitt så Vi har jo sett så minimalt med trening, og så er han liksom The Jedi Master, best of all time. Han hadde vært kanskje hos Joda, da kanskje. Yoda, eller Nei, han Men hadde ikke det han heller. var Joda, faktisk. Joda. Jeg er enig. Jeg syns starten på denne er Det er sånn Ok, fra det teamet liksom de har jo vært sammen nå, alle unntatt Han Solo, og de har planlagt en rescue mission. Og alt går jo bare sånn tilfeldig at droids har kommet først med en beskjed, og så kommer Leia som bounty hunter i forkledning og gir fra seg Chewbacca. Og så han Lando bare i bakgrunnen. Han er bare i bakgrunnen. Han Han bare kommer står der. i forkledning, altså bare er en vakt, og så bare gjør han ingenting. Og så kommer det som Luke, og han blir liksom fanga inn i det hølet. Men han klarer å drepe den tingen, og så blir han sendt videre til å daue, bli drept. Og så er de til å kjøre over ørkenen, og så klarer de å liksom Han har fått tak i lasersverdet som er gjemt i R2-D2, som er på det andre skipet der, som Han Jeg hadde jo synes den også overgangen fra forrige film, som jeg synes var så bra, til dette, det var vanskelig, altså. Ja, det er den dårligste av de tre eldste filmene. Ja. Og så Spesielt den klarte jeg starten her. selvfølgelig å se den derre nyere versjonen hvor de har lagt på ting og sånn, da. Det gjorde jeg også, merka jeg helt på slutten her. Og du merka det ikke før helt på slutten? Nei. De gjorde ikke det? Det er jo så mye CG, til og med det monsteret Ja, vi er på vei til nå. men det var sånn Jeg tenkte bare What? ok. Men det var sånn Hva med sangeren, rare alien-dama som står og synger? Hvem var den? Det var den der lange tuten. Ja. Det var jo så CGI. Men det var sånn det tenkte ikke over. Det var helt på slutten Det, ja, da har de der. jo klart det ganske bra. Ja.
Men det er altså Jeg jævlig synes det lenge. var helt grusomt. Det er altså veldig lenge. Ja, ganske så lenge. Kanskje 10 år siden jeg så de originale. Sånn originale, at det var helt, da alt er puppets. Ja, men for meg så bare skreik det ut sånn at det, what the fuck, dette passer jo ikke. Dette ser jo så feil ut. Jeg syns det funka helt til det siste. Eller jeg syns faktisk det siste på slutten funker òg. Ja, det siste funker, det er jo det beste. Ja. Men alt det på forhånd hvor du blander så kule, praktiske dokker og Ja. effekter og sånn med denne sinnssyke CGI-en. Det er bare, wow, du tok meg så ut av det, altså. Jeg syns de forrige har vært bedre på puppet også. Her er det bare sånn den ekle lille rotta som ler. Som er sånn lille Ja. rottete jobbot som er bare irriterende. Det var teit. Og så er det på Jeg den andre. synes jo den derre tingen de rei på i forrige film, det så jabby ut, ass. Ja, den likte jeg, da. Ja, jeg husker det. Jeg synes det var så janky. Men det er kult. Det er kult. Men ja. Men ja. De skal Og bli her er henretta. Selvfølgelig så kan de ikke bare bli skutt. Nei, du skal liksom dra til et sted der de skal bli spist, og de blir fordøyd i over 1000 år. Det er sånn, ok, greit. Og her er det en dårlig død av Boba Fett, dør jo Altså, her. Det er en skuffende det død. er så dårlig, ass. Og Altså, det jeg huska ikke det engang. Å vite, å gå inn til The Mandalorian og liksom se det her, vite at det er her det ender opp. Nei, men han The Mandalorian er vel Er det Boba Fett, eller Jeg er det vet en ikke. annen? Jeg vet ikke. Jeg vet For ikke. Mandalorian Jeg er har bare sett en noen sånne type overskrifter på at den serien er helt sinnssyk. For det er bare en type ikke, ja, det er kanskje en rase da, som er Mandalorians. Og Boba Fett er tydeligvis en sånn I don't know. en. Så jeg tror ikke det er Boba Fett. I don't know. Som sagt, I don't know. Vi får se. Men vi får se. Men hvis den Nei, det får vi bare se. Det er bare spekulasjon fra min ende. Men om du da er en klone, eller om det er bare en annen, en random bounty hunter. Det vet du ikke. Men ja, Boba Fett dør her av en jævlig dårlig død. Og du leste en sånn trivia at George Lucas ikke engang visste at han har blitt så populær. For det har blitt laga noen sånne comics og andre ting i løpet av hans korte tid. Og han angrer sjøl på at han ikke hadde en memorable death. Så vurderte han å legge til en ekstra scene der han Boba Fett klarer å rømme på den filmen de så, da, det som er litt sånn CGI på. Ja. Men det gjorde han ikke, da, fordi det ville kanskje ødelegge litt storyline, eller siden folk er liksom vant med at han dør der, og så plutselig Ja. så gjør han ikke likevel. Det ville vært teit, kanskje. Ja. Men ja, det er en dårlig død. Og Lea dreper vel også Jabba the Hutt? Kveler han vel? Eller åssen Ja, er hun kveler med kjettingen hun settingen? har på seg. Som Ja, nå vet ikke jeg hvordan Boba Fett er bygd opp, men Anatomien hans, ja. det ser Og også, hvis du tar sånn som han ser ut, da, som er basically nakke, det er hele han. Og så skal lille, tynne Lea, som har vært sexslave og blitt voldtatt og gudene veit hva, skal kvele det vesenet. Det ser rart ut. Ja, det er også veldig rar død. Alt er liksom så Det er ikke noe For det spennende. Det er ikke noe sånn This is a big moment. Nei, for Ting bare det var litt skjer. For det eneste som de skal gjøre her, er bare kun for å få Han Solo ut fortest mulig for å fortsette filmen. Og de skrev, og han, George Lucas har skrevet jo at Han Solo ble tatt til fange og sendt vekk fordi Harrison Ford ikke hadde kontrakt på neste film. Så det er jo litt sånn Det er hurtig hans feil, løsning. da. Ja, det er jo egentlig det. Faktisk Eller så er det produserne, eller agentene, eller whatever. Ja. Så det er bare kjapp løsning på åssen skal redde han og få hele gjengen tilbake, og da fortsette filmen. Som kunne gjort mye mer med åtte, altså.
Hva er det neste de gjør da, når de har befridd Solo? Godt spørsmål. Drar de da For de gir tilbake til vel base? Er det denne filmen de gir fra seg Millennium Falcon, eller er det forrige? Det er den her han gir den til Lando. Det er ikke nå? Jo, det er nå, ja. Det er den her. Ja, ja men det er det Ja, fordi den drar vel da tilbake til basen sin sammen med Rebelsa. De får vite at Empire har laga ny og større Death Death Star, ja. Star. Som out of nowhere, sure. Ja. Det har liksom vært plottet sånn at de har bygd enda en på sånn dritkort tid, eller hva faen? Det var litt vanskelig å komme opp med en original idé. Ja, det er sånn For det var nytt, sikkert nytt. ikke i disse comicsa som George Lucas hadde lest fra Ja. Japan eller hvor det var fra. Et eller annet sånt, ja. Og det må da Det er jo i episode 4 Rebels har klart å ødelegge en Death Star, og de har jo ikke fiksa det sikkerhetsfeilet sitt, virker det sånn. For med en gang de driver og bygger det, så har jo alle Rebels en ny plan med at de skal åssen de skal ødelegge den. Ja. Og så den er litt rar. Opp. Men her var litt av en måte at du må ha ned skjoldet først, og så kjøre inn midt inni reaktoren og drepe den. Det er jo ikke det den gjør i fireren. Eller jeg har ganske likt den. Ja. Du skyter vel inn i en tunnel som går hele veien. Ja, fordi Luke kjører jo da inn i en sånn tunnel og skyter en sånn sak videre inn i Death Star nå kommer seg ut. Men her kjører du enda lenger, virker det sant? Bare jo Right. kjører helt inn i midten. Jeg satt egentlig litt sånn underveis her og kjente at egentlig nå er jeg litt ferdig med de gamle filmene her. Jeg er veldig klar for å se de nye igjen. Ja, jeg sjøl. Si kanskje gjennom Vet ikke, jeg trengte egentlig ikke å følge så mye med, følte jeg, for det var ikke så spennende. Jeg bare Jeg så på en historie de ville bare få avslutta. Ja, for her har du liksom forrige film, så lærer liksom Luke at Vader er faren hans og sånne ting. Her er det mer scrap up. Det er bare én ting som jeg syns er skikkelig bra, men det kommer jo til underveis. Ja. Ja, vi er hos Rebel Basen og planlegger angrep. De må da til den Det er kanskje månen som er nærmest den Death Staren, der tydeligvis skjoldgeneratoren til Death Staren er. Man skal ødelegge den. Og ja, hele gjengen som vi er kjent med, den drar dit. Og så drar da Rebels av for å vente på at skjoldet går ned. Jo tydeligvis, ja, for man kjører jo da et Empire-skip. Så den må ta seg. Natasha kommer seg da forbi sikkerhetsgaten, men Vader kjenner at han kjenner på The Force at Luke er om bord. Jeg likte det. Det var Jeg likte at de nice. kjente hverandre. Det var sånn Hallo, far. Også at det gikk opp da for Luke at det faen jeg skulle ikke vært med. Det var sånn Oh, holy shit. Han hadde sikkert ikke kjent på før, for han visste ikke hvem han var. Men nå kjenner han, nå har han mer i The Force i seg. Han klarer å Nå har kontrollere han en det connection. bedre òg. Luke er jo bare brått blitt en master. Ja. Han er jo da fullverdig master her. Har han vært hos Yoda før det her, eller er det nå? Jeg husker ikke når det er, ja. For han må jo dra ned på basen først. Det er Men kanskje han drar før, det da. ganske fort. Ja, for da er jeg innom Yoda og bare hilser på, og Yoda dør.
Og Yoda forteller at ja, han var confirmed at han er videre faren hans, og at det er en Skywalker til. Men når Yoda dør, så får det meg til å lure. For at vi fikk se Obi-Wan dø, da blir han på en måte bare borte. Sånn fysisk. Og det samme gjør Yoda. Hvorfor gjorde ikke Qui-Gon det? Er det for at han ble drept? Det gjorde Qui-Gon jo. brente de jo. Det er sant. Det er veldig sant. Og, Men men i slutten av episode 3 så blir det jo sagt at Obi-Wan kan kunne kommunisere med Qui-Gon, sånn som Luke kommuniserer med Obi-Wan her. Ja, den er rart, det er, som du sier. Ja. Han ble Ja. jo brent på bålet, i hvert fall. Ja. Mens Obi-Wan døde også i battle. Med Ja, Vader. stemmer det. Men han blir borte. Han blir bare borte, han også. Så det er weird hvorfor de brenner Qui-Gon. Så jeg skjønner ikke helt den der. Det er masse død av Jedis i episode tre. To To, på tre, stadion der. to. Ja, der er det mange dauer som dauer. Jupp. Ingen av dem som blir spøkelser som du ser bare flyter rundt og True, men det er nok de mest sånn, jeg tolker det som at det er Det er vel det som har connection med de de avdøde. som har the best midichlorians. Ja. Men Qui-Gon hadde jeg liksom, jeg følte at han var en av dem. Men hva var det som ja, det var jo noe nevnt om at Qui-Gon, ja, og Obi-Wan. At det var noe der, ja. Mener du at de Når kunne kommunisere? ja. Ja, for Yoda sier det i slutten av episode 3, Ja. når han skal ta med Luke og gi de folka på Tatooine, at du har fortsatt mye å lære. Og en av tingene du kan jobbe med når du er på Tatooine, er å kommunisere med The Force og kommunisere med Qui-Gon. Ja. Det er mulig at Så hvorfor Obi-Wan og Yoda skal fordufte, og Qui-Gon ikke? Ja, Det syns jeg, den skjønner jeg ikke. Jeg vet ikke for hva det de betyr. kunne hatt med litt noen scener med Qui-Gon da i episode 2 og 3. Med Hup. at han liksom guider han litt med åssen han skal håndtere Anakin, et eller annet sånt, da. Det hadde vel kanskje ødelagt litt av hvordan Skywalker skal bli. Ja, for hadde han fått faktisk ordentlig barnepass, så Jupp. hadde det kanskje ikke like godt den veien. Men kunne vært gøy med en liten sånn Qui-Gon og Obi-Wan. Kanskje vi får se det Obi. i serien, vet du. Med Ewan Ja. McGregor. Ewan McGregor og Liam Neeson. Faen deilig, altså. Det var nice. Men ja, Yoda dør, ja. Det leste jeg, det er han eneste Jedien som faktisk dør av natural causes. Står det på INB her. Men han blir jo Så drept! Yoda. Å ja, Yoda. Jeg trodde jeg hadde Qui-Gon i mitt ennå. Nei, ok, Yoda. Dør av Han eneste alderdom. som dør av 900 år eller noe, eller hva faen det er. Og idet han dør, så er Luke den eneste Jedien in the galaxy. Ja, eller du har jo Leia som kunne kanskje blitt det, Og hun er men ikke Jedi. nei, hun er ikke det. Han er den eneste Jedien. For Leia får vi ikke se bruke noen powers liksom før i The Last Jedi, som jeg da helt hadde glemt at hun hadde powers, men selvfølgelig har hun det. Og hun skal nok. Husker jeg faktisk ikke hva vi gjør engang. Jeg er spent. Å ja. Den husker jeg så lite av. Jeg husker alt, det. Det er Hæ, en rar kul. film. Jeg glemmer Ja. til å se den igjen. Fuck, det er nesten 2 år siden jeg hadde den. Ja. Så du dem på kino? Nei, jeg har ikke sett noen av de Star Aha. Wars-filmene siden episode 3 eller noe sånt, ja. Men så nå har du forhåndsbestilt Ja. på dagen det kom. Nice, da har jeg turna det. Tror ikke du Det er Jo, jo, mer jo, jo, Det er nok mer at vi har sett dem nå for å hype oss opp, og det er sånn fuck yeah. jo. Nå er jeg hyped. Men kanskje, ja, jeg syns episode 7-8 suger.
Ja, brått. Kanskje. Ja, det får vi se. Det får vi se. Tilbake til Star Wars, ja. Da er de nede på den lille måneplaneten, eller hva det er for noe. Her blir de jo tatt til fange av noen små bamser. De tror C-3PO er en gud. Alt med disse små bamsene er så grusomt. Jeg har sikkert satt bare og lo for at jeg viste den hva slags folk som er i disse kostymene. Og hvordan han ene ble bestraffet for noen år siden med å snorte kokain og ble en gæren. Men jeg synes det er altfor mye med de bamsene her. De går liksom fra Det er forrige veldig film, sånn. som er en veldig sånn stor, fantastisk greie, med her så skal de i siste filmen begynne med worldbuilding og sånn. Jeg synes det er så rar vei å gå, altså. Og så er det veldig sånn, ikke, jeg, barnslig. Ja. At det er veldig sånn barnslig film her. Med De bamsene kan dra til helvete, altså. bamsene, og så den actionsekvensen som er her, er også veldig sånn, det er dårlig teit. Han Solo er så rar. Han tapper en sånn guard på ene sida på skulderen, så løper han rundt, og så Ja, kommer han etter, og sikkert så holdt på dette det er stolet før han løp sånne ned. ting. Det er så 80-talls Men som jeg sa til barnslige. Sigurd, på dette tidspunktet så er disse tre skuespillerne så store og så kjente, og så fulle på alkohol og kokain, at det er ikke rart de gjør en dårligere prestasjon. Men det er også så dårlig lagt opp her, ass. Så fort de kommer ut i bamsen her, så nei, jeg kjente da dette var dårlig. Didn't like Slett. it at all. Det er nesten så de tenkte at å, disse vil selge leker. Ja, det er faktisk sånn. Det er bamser, sånn kødelig. Nei. Det er sånn tight actionsekvenser ned som kommer etter det her, ja. Med tappinga på skulderen, og så er det en annen ting også, som når de lurer de andre vakt, eller de andre folka ut av den tunnelen der, altså. Det er teit, altså. Nei, bare teit. Barne-TV. Ja, det er faktisk det der. Luke har jo dratt opp til Vader og får litt omvisning. Hilser på Emperor. Disse scenene synes jeg er så bra. For Her er det her, bedre enn oss. og det gjør også Palpatine i episode 1, 2, 3 så bra, ass! Ja. For han gjør akkurat det samme. Selvfølgelig litt mer rushe her, da. Ja, Men men det er helt likt. Og det er det, jeg ble så imponert, jeg, over prestasjonen til han skuespilleren som spiller Palpatine i 1, 2 eller 3. Han gjør en god jobb, ass. for det er samme kallen. Er det samme kallen? Damn! Han er jo født i 1944, vet du. Ian McDiarmid. Ja. Men han er ikke, for det leste jeg, for han var først hyra inn for, kun for å være på en måte kroppen. For i den forrige filmen, da hører du på en måte stemmen til Palpatine. Det er en annen skuespiller som har stemmen der. Så her er det kun liksom, skal være kroppen til Palpatine, og så skulle vi egentlig ha en annen stemme over. Men han overtalte den til å teste ut at han kunne ha stemmen også. Hvorfor gjør det så komplisert? Ja, samme med Vader, at det var jo sånn at det er en kropp, og så er det en annen stemme. Ja, men på han så har du ikke noe ansiktsbevegelse. Nei. Så det er Clive Rebel som egentlig har stemmen til den første Det er samme Emperor. fyr som skal stemme til The Emperor i siste film. Ja, for det. Don't know, men det blir interessant. Ja. Kom det nå i tralleren? Hei? Kom det nå i tralleren Det med kom i første teaseren. Ja. Så hører du latteren hans på slutten. Ja, sant det.
For det må jo være sommerkvelden. Vi får se. Og så Det. lurer jeg på hva slags tilstand han er i. Ja, for her er også en snakk om en dårlig død, liksom. Her bare tar Wither og bare kaster den ut. Ned i et hull. Men det er dette å se hele veien til Anakin Skywalker, syns jeg er så magisk, altså. Og så Ja. få se den bli avsluttet her, det er så bra, altså. Ja, det er bra. Men det er egentlig fordi vi har hatt så flaks, tror jeg, Torkel, at vi har vokst opp med eneren, toeren og treeren. For jeg syns de har blitt så mye bedre jo mer jeg har satt meg inn i universet òg. Selv om de selvfølgelig er litt, altså, de er jo annerledes, da, men jeg liker dem, altså. Det er en bra fight mellom Vader og Luke. Vader var ikke klar over at han hadde en datter, eller at det var en til Skywalker. Så det var kult. Altså, er det mens de er Når er det Luke snakker med Lea om dette? Er det oppe i trehyttene til liksom bamsen eller noe? Er det ikke på en sånn hengebro? Jo, for Det er det sånn er Weir Ja, for det sender i og med at jeg har sett dem kysse og Ja. Altså, det beste er reaksjonen til Hans Solo, for det har jeg sett så Ja. mye memes som er sånn derre skikkelig alarmlyder og bare sånn holy shit, så mind blown. Ja. Når han får vite at dem er søsken, og så de må kline av, sånn, Han holy er shit. ikke noen god skuespiller, altså. Nei, han var sånn hø? Ser du blikket hans? Jeg Han var sånn, var oh my god. sikkert stupfull hele veien der, altså. Må Ja. Altså, det være det. du ser jo Mark Hamill fra første til tredje filmen. Han har aga 50 år. Ansiktet hans er så mye mer slitent, altså. Det er også veldig mye mer voksent i denne filmen her. Han er veldig mye sånn Fordi eneren, eller tre og fire, er veldig sånn han er en kid. Det Men er her er det sånn også så rart å se hvor fort det går. Liksom brått har han bare the fucking master. Nå er det Master Jedi, og han passer veldig sånn. Han er veldig Ja, for all del. Han er ikke en goofball som han er i treeren. Eller fireren, mener jeg. Men ja. Bra fight med Vader og Luke. Palpatine bare kommer med strømmen sin igjen. Og bare Vader bare tar den og bare nope. Jeg har Bye. aldri sett Palpatine med en lightsaber. Nei, det har vi ikke. Og så var det en ting, ja. Han Vader påpeker jo at han har bygd seg en ny lightsaber, han Luke. Ja. Og det her er vel også For jeg var overrasket at de lager dem sjøl. At det er dem Jediene sjøl som lager de Visste du ikke lightsaber. det? Nei, men Det er jo det er the vel ikke final test. Bygge Ja, sin men egen lightsaber. ja, det er det. Jeg vil ha en litt sånn klipp på at de faktisk gjør det. Okay. Hvis du Ja, det skjønner? har It is known har det vært For for meg alltid. det her er jo hans Tok du It is andre known-referansen, by the way? Tis noen. Kanskje vanskelig, for det er lenge siden du har Vent sett, altså. da. Vent da. Den det Fuck. Game of Thrones, Ja. eller noe annet. Ja, Altså, i takk. bøkene blir det sagt så jævlig mye, ass. It is known, it is Oh known. my god. Ja, men For han mistet den i fighten mellom Vader i forrige filmen, ned i Turl. Nå har han bygd seg ny igjen. Så der er hans andre lightsaber. Akkurat som faren hans smitta og ødela sine mange ganger, tydeligvis. Ja, han har gjort Ah, not again! Jepp. Hvorfor fikk han en sagd av eller annet når han var inne på den factory-saken? Er det det han gjør? Ja, så han Eller? funka Ja. liksom ikke lenger. Ja. Han bare Nei, fresa. sånn. Så
det vel litt sånn far og sønn øyeblikk med Vader og Luke. Tar seg maska. It's eight. It's eight. Han er på en planeten, så hadde de jo lagt en skjolde, og de har klart å springe Death Star når Luke har tydeligvis kommet seg unna. Yes. For denne Death Star nå er jo, den er jo operational, den funker jo. Ja, for de har kun fått liksom tips om at de vil bygge en ny, og så kommer de litt. Og den ser jo veldig uferdig ut. Ja, det er sånn halve står der, og så plutselig bare skyter den ene skipet til helvete. Det er så stilig, altså. Ja. Da har du vel en big celebration nede på den trehytte helvete igjen. Ja. Og så får du en montage at de er på forskjellige planeter, og at det er jubel. Og så er det ene planeten, det er jo Naboo, eller hva han heter for noe, med det skal være Jar Jar som roper et eller annet, eller noe sånt folk. Og så ser vi da både Yoda og Obi-Wan og nå Anakin. Det var så nice, altså. Står der og gi. Glem meg til å se The Last Jedi igjen, altså. Og The Force Awakens, by the way, men mest til The Last Jedi. Ja. Jeg er så nysgjerrig på det. Yoda og det treet og den boka. Hva sa du nå? Det er noe for noe? Hva da? Hey, The Last Jedi. Ja. Med, alt med Yoda der, det er så mye sånn weird. Alt oppe på den øya egentlig er så weird. Kan du huske? Nei, det... Nei? Nei, jeg gleder meg til å se den på nytt. Ja, det er bra. Jeg gikk jo inn i det bare så overlig hyped, så jeg bare sygde inn alt jeg kunne ha gått og grublet lenge på hva det betyr for universet. Det er så mye ting, altså, i den siste filmen. Det blir gøy å se på nytt og snakke om det. Yep. Har du lest noe goofs og facts og sånn? Skal vi se. Det var jo det med han Palpatine, at det var to skuespillere. Men det er mer sånn, om du hadde lest noe. Vi tenker ikke å sitte og... Nei, jeg bare sjekker kjapt og lest noe, men det er jo ikke noe... Ikke noe mye... Da, mye facts, selvfølgelig. Sikkert masse sånn som hadde jeg vært blodnødt nok, så hadde jeg sittet og lest meg gjennom alt. Ja. Det eneste jeg, om jeg husker riktig fra denne timelinen, så... Begynner The Mandalorian etter denne, som vil si at Boba Fett fikk han. Jeg mener jo ikke at det begynner etter denne. Skal vi se, Star Wars Timeline. Har vi den lista her nå? Hvilken movies timeline jeg skal ha alt? Mandalorian. Ja, mellom det var Return of the Jedi, var ikke det jeg så? Jo. Og så var det den som heter Star Wars Resistance. Vet jeg ikke hva er. Som kommer i 2018, jeg vet ikke om det er sikkert sånne tegnegreier. Skal vi se her. Det er det, ja det er det. Og så er det Mandalorian. Og så er det Force Awakens. Right. Da var det spørsmålet lest, med om det var Boba Fett eller ikke. Ja, og siden da George Lucas ikke inkluderte en sånn, at han overlevde egentlig. Yep. For han gjort det, så hadde det jo kanskje vært noe. Men han hadde... Så det var dreit å endre filmen med etterkant, altså. Men det var som i 2004 han vurderte det. Det var som ikke noen gyldig, liksom, det var 2004. Ja, så, men det er fortsatt mange år etter filmen kom, altså. Ja. Kun fordi den er populær
karakter. Det er bare å se jævla badass ut, altså. Han sier jo ingenting. Men det er på grunn av episode 1, 2, 3 hun sier at han er så kul. Nei, men det her var jo liksom back in the day også. Ah, ja, han, ok. Han hadde jo, han angret på at han skrev en så dårlig death til og med da. Sånn, ja, du sa det, stemmer det. Ja. Og når han hadde muligheten til å endre det, i 2004, når han kom med DVD-releasen av den, så gjorde han ikke det heller. Jeg skjønner ikke hvorfor han var så populær i de gamle filmene, for han gjør jo nothing. Nei, det er bare at den er sånn... The Silent Strong Silent type. One, og bare står i baken og ser en badass combat suit, eller hva folk kaller det. Og så har han jetpack. Hallo? True. Det er true. Det er faen meg true. Det er beste argumentet. Ja, han har en jetpack. Hvem faen har en jetpack? Han har en jetpack, han. Stemmer det. Nei, gleder meg til Force Awakens. Yes, fy faen, jeg gleder meg til å se dem, altså. Det blir veldig vanskelig å vente 2 uker mellom å se dem. Ja. Have to do it. Ja, den svakeste av de tre gamle, det er. Ah, fytte gata. Nei, moving on. Moving on, jeg har sett et par filmer, ja. Skal jeg nevne det der? Ja, det er vel derfor vi sitter her da. Shit, det er derfor jeg. Jo, det ene, første gang det er spørsmålet, for da kom vi på 113. episode. Skulle tro vi hadde funnet ut av hvordan vi gjorde dette. Jo, alle de avstemningsfilmene, det er jo Halloween-filmer, ja. Som Maybe tar ut til alle sammen. Ah, ja. Så vi fant ut en film som ingen hadde stemt på. Nice. Så vi har sett, Dracula fra 1992, eller Bram Stoker's Dracula. Right. Regissert av Francis Ford Coppola. Kjent for Gudfaren og... Han gikk også ut her i helgen, ja. Og ikke bare var enig med Scorsese om det han sa om Marvel. Jeg vet ikke om du har fått med det. Ja, ja, at ikke men var... også det at han synes ikke Scorsese var ærlig nok. Mm. At han ikke bare synes at det ikke er kino, men at det er unødvendig film, eller sånn. At det, du lærer ikke noe av dem, ikke noe å trekke fra dem. Ja, men skal man lære noe av alle filmene man ser? Du, herregud, de har klart å sy sammen, hva er det der, 23 filmer? Ja. De er for gamle, vet du. De... Men for dem så er det sånn cinema litt sånn... Altså, det er jo to gutter i... I Love You 3000. Hallo. Hallo. Right in the feels. Right in the feels. Men ja. Dracula 1992. Ja. Her er det mange, mange, mange kjente folk. Det er jo Coppola på 90-tallet, jo. Herregud. Ja, ja. Gary Oldman som Dracula. Winona Ryder, Anthony Hopkins, Keanu Reeves, skal vi se her, for dere kjente, det er noen andre her. Tom Waits har en liten rolle. Oh, det stemmer, altså. Monica Bellucci. Ja, på andre mindre også. Ja. Det er da fortellingen om Dracula. Start med sånn back in the day når han, hvordan han blir til. Og vi følger det er da på 1400-tallet eller noe faen det var. Og så er det fram til 1800-tallet, slutten på 1800-tallet som filmen er satt i. Og følger Keanu Reeves som en engelsk mann. Så han har en engelsk aksang som er weird. Har han hovedrollen? Han, ja, han virker sånn i starten. Ok. Virker veldig sånn i starten, men jeg skjønner ikke det som er hovedrollen her. Om det er Dracula selv, eller han er jo mest ned, men han er da blir sendt til
Transylvania for å fullføre et eiendomskjøp som Dracula gjør. Han kjøper eiendom i London, så han blir sendt dit, Keanu Reeves. Så han er noe clerk for noe eiendomsfirma eller noe annet. Så han drar dit. Men når han kommer dit, så er det mye sånn rart som skjer, at Dracula oppfører seg veldig merkelig, selvfølgelig. Han er jo 1000 år gammel, nesten. Han skjønner etter hvert at han er en fange der, og ikke kan forlate slottet hans. Og han blir bedt om å skrive brev hjem, og at han skal være der en måned til. Og så blir han bare fanga der, og Dracula sine, ja, koner driver og koser seg med Keanu Reeves, og han blir bare fengsla der, egentlig. Kommer seg ikke vekk. Mens Dracula, han drar til London. Mens alt det her skjer, så er det hjemme i London, så har han en dame som venter på han. Og hun ligner på en prikk på dama til Dracula, sånn back in the day, på 1400-tallet. Så han har sett et bilde av henne som han Keanu hadde med seg. Og forelsker seg da med henne, og da drar til London for henne. Og så er det mye sånn merkelige ting som skjer, at venninna til henne dama her får sånn blitt angrepet av en varulvsak, men sånn seksuelt angrepet. Voldtatt? Altså bitt i halsen. Men jeg skjønner ikke om det er Dracula sjøl, for han er på vei til London, men ikke, men han er liksom i London før han er i London. For han er sånn da på vei til London, og så skjer det sånne ting i London, og at hun ble angrepet av en varulvsak. Og så kommer etter hvert Dracula til London, og så besøker han hun dama til Keanu og skal som prøve seg på ho. Men så kommer van Helsing her. Jeg hører Avril Lavigne i hodet mitt, jeg nå. Med Complicated. Ja, det er det der. Det er complicated. Det er You have to rart. make things so complicated. Ja. Det er mye sånn frem og tilbake her, og det er jo kjente, liksom. Det er jo Dracula, van Helsing. Ja. Ja, folk. Men komplisert film, og ting ga liksom ikke helt mening. Veldig overseksualiserte ting. Sånn, hva faen? Det bare var laga noe. Det er noe at kommer da som varulv og prøver seg med venninna til to dama her, men mye som ikke stemte helt. Ja. Så det er rart. Rar film. Jeg har aldri jeg har sikkert hørt om den bare fordi at det er Dracula, men jeg vet liksom ikke, er dette The Dracula-film? Ja, for det er jo basert på han Bram Stoker, som skrev Dracula. Skal vi se her. Han er født i 1847, ja. Ja. Det er som basert på hans originale. Ja. Det fins jo mange versjoner av filmen, eller av boka, ja. sikkert. Jeg kan ikke si at jeg visste at Coppola hadde laga en Dracula-film før du sa det forrige. Nei, det er også overraskende at det er han som har laga den, men den ligger liksom på 7,4, så jeg forventa mer Ja. han. Men det er alltid sånn med sånne type, eller sånne særere filmer, da, så vil du alltid få Det er en større sjanse for at du får flere liksom kultstatusfolk som går så all in Ja. og digger det. Jeg skal se Dracula. Ja, fra 1897 er den boka. That's old. Ja, it's old. Sånn film også. Ratatouille. All right. Pixar. Den har vi sett.
Den er bra. Jeg tror jeg kanskje en gang før. Mange som Så. mener at det er den beste Pixar-filmen. Det synes jeg høres veldig drøyt ut, men det er mange Reddit-folk som mener at det er den beste Pixar-filmen. Den er jævlig bra. Den er jævlig bra. Den er jævlig bra, liksom. Når jeg så på nytt her, så holder ikke den er bra, altså. Det handler da om rotta Remi, Remy. som har litt ekstra smaksløker, så han spiser litt sånn gourmet mat, mens alle andre i den flokken hans eter søppel. Jævla tak, sant? Yes. Og det var sånn på landsbygda i starten, og han ser liksom på kokke-TV og leser kokebøker. Men så havner han da i vann og avløpet, og havner da under Paris og Bonjour. Paran og borte fra flokken sin. Og tilfeldigvis så er det da rett ved den kjente restauranten til Gusteau, som han er da den kokken han har sett på TV. Så er det han Linguini som starter som han er jo vaskegutt på denne restauranten her og kan ikke lage Derfor mat. er det lov. Er det lov? Jepp. Kan jo ikke lage mat for en femmer, men det kan jo rotta her, som timer opp med at rotta styrer Linguini med å dra i håret hans. Linguini. Nei, det er bra, altså. Det er en bra film. Jepp. Det er mange år siden jeg har sett, altså. Jeg har bare sett den måneds. Men jeg husker det som bare holy shit. Dette er jo uavhengig av om det er animert eller hva som helst, så er det en jævlig god story. Så er det sånn, det er ikke sånn bad guy i filmen, er jo han som eier, eller han som har tatt over eierskap av restauranten, og han finner ut av at han Linguine er egentlig sønnen til han Gusteau. For han er jo, Gusteau hadde jo, den restauranten var 5 stjerner, men nå er han nede på 3 stjerner. Han har litt forfalt litt etter at han da var, han sjefskokken. Han nye sjefen har jo gjort det litt mer sånn branding og bruker Gusto som sånn varemerke for å selge fastfood, ja, sånn frossenpizzaer og sånt. Men så kommer da Linguini og Linguini. samarbeider med Remi og blir jo nye hitten i Paran. Alle vil ha maten til Linguini. Oh yes. Fant må se sjeffilmen, Torgeir. Jeg har sett den. Ja, du har sett den, ja. Ok, Ja. da må du se sjeffshowet, da. Jeg har sett Det var en så deilig, episode. altså. Ja. Det var så deilig, altså. Det her er en bra matfilm, altså. Jøp, Det er absolutt. bra. Så er det den alle kan lage mat. Det er jo på en måte catchphrasen til han Helt riktig, den, Torgeir. Gusto. Jeg kan også putte ting i mikrobølgeovnen. Sjefskokken. Jeg har lært å ta av plasten før jeg setter om den. Det tok mange forsøk, men nå har jeg lært. Yes. Faen, jeg har pondus ut, altså. Nei, veldig bra film. Nice. Ratatouille. Ratatouille. Selve ratatouille-retten. Ja. Jeg har jo sett Babyslaget nå, om jeg husker riktig. Men jeg sliter med å huske nøyaktig hva det er for noe. Jeg ser for meg masse tynne, nesten sticks-aktige skjæringer. Jeg tror det shit. Jeg kunne navnet på hva den kutten heter. På masse grønnsaker, surra inn i noe. Og så jeg husker ikke. Skal vi se her. Det The French Provincial Stewed Vegetable Dish. Tomat, løk, hvitløk, zucchini, aubergine, bell pepper. Ikke det. Jo, det var det jeg trodde det var. Jeg har bare sett det servert veldig spesielt. Ja, for du har den fancy måten som i filmen her, at den skal være litt sånn finkutta sånne runde rundinger, og så er det sånn oppå en fancy måte. Ja. Men de bildene jeg ser, er bare sånn masse grønnsaker i en bolle. Ja, men
Men de er linea opp, da. I ring. Eller? Ja, men det de er den sånn fancy måten som i filmen her, at det er sånn line opp skikkelig. Ja, for jeg mener Babish har laget denne, altså. Mener jeg har sett det. Ja, for ja, den hele som er en hel ring er jo sånn, du tar en full gryte. Yes. Men i filmen her er det bare sånn en liten porsjon på en asjett. Ja. Nice. Good shit. Ikke spist, så... Nei, jeg tenkte på filmen da. Ja. Jeg Ja, hadde ikke da. spist det. Rototongo. Ratatouille. Yes. Det har jeg sett, da. Jeg har sett en film som... Fuck! Nå glemte jeg å sette en film til. Se. Jeg spurte faktisk jeg Fy før faen! episoden om Fy har det faen! vært en gang hvor du Oh faktisk my god! tror du har glemt en film du har sett? Oh my fucking god! Jeg så en film. Her nå. Ok, skal ta den kjapt, da. El Camino. Ja. Helt Herregud, glemt. ass. Oh my god, hvordan klarer du å glemme den? Eller, jo, jeg kan jo si hvorfor jeg har glemt den. Jeg måtte se en sånn kjapp recap på hele Breaking Bad. Det så jeg rett før filmen. Det var et samme klippet som kom i filmen, faktisk. Det jeg så, det var en 3-minutters sak. Jeg så det Ja. var noen 20-minutters, men det ga det ikke. Så det pustet opp ganske greit, sånn, hvem folk var igjen og... Storyen kan jeg altfor godt, ass. Det sitter så brent i meg. Nei, men hele det... Den siste sesongen, den sitter ikke like godt som resten, altså. Men det var jo også langt mellomrom inn, vet du. Ja, sånn som hele det han Det var jo tap første og sesongen nå, hvor vi fikk se halve sesongen, og så ble det et år pause før vi fikk se resten. ja, sant det. Så her er det jo både det som skjer rett etter siste episoden, og også tilbakeblikk mellom Jesse og Todd. Det var litt kule klipp. Jepp. Todd Herregud. gjorde hele filmen, altså. Fy faen, ja, Selv om han han... har gått opp 30 kilo og ser mye eldre ut. Ja, men herregud, Så det ga tok det jo... med elsker han skuespilleren, ass. Todd Clement, eller hva faen han heter for noe. Jesse Plemons, Jesse eller Plemons. Meth Damon, som jeg Yes. kaller Han har så flink, ass. Han! Gotta stop stabbing him! Ja. Jeg tror jeg kan holde på den fortsatt, ass. Altså, sesong 2 av Fargo er min favoritt ever på TV. Sesong 2 av Fargo. Jeg vet ikke hva det var med det, ass. Det var bare så perfekt. Jeg satt fucking enthralled hver eneste episode. Ja, det var utrolig bra. Men ja. Men ja, altså overall så var den helt grei film. Det er ikke noen film jeg virkelig venta på skulle komme. Sånn, jeg Det hadde gjorde ikke nok trengt om... ingen. Ja, jeg trengte ikke, sånn, jeg har ikke tenkt så mye på Breaking Bad siden det slutta, eller jeg har ikke tenkt på sånn, åh, hva skjedde med Jesse Nei. etter han kom seg ut? Hva er Jeg egentlig likte de... egentlig slutten med at du kunne bare Jeg var bare så glad at det endte som det endte, fordi at Ja. han kom seg løs, for vi fikk jo ikke se alt han har vært igjennom, men du kan jo se det for Ja, deg. Du så jo hvor ødelagt han var. Så jeg ble bare så glad. Jeg skulle bare sånn holy fucking shit. Og så tenkte jeg liksom Vet ikke, jeg tror ikke jeg tenkte så mye på hva som skjer framover, annet enn at Nei, han er nå fri, at alt kommer til å være bedre. det var som sluttet med en happy ending, at den kom seg ut. For av selve filmen så satt jeg Jeg har jo sett Jeg så jo Breaking Bad på nytt for Det blir snart 3 år siden, brått. Ja. Eller to? Tre? Og så har jeg jo sett på Better Call Saul underveis. Og filmen er jo Det er rett og slett to nye episoder av Breaking Bad. Det er litt after credits inn. Ja, det var basically det. Og Breaking Bad, som er så langt, siden det er timesepisoder, og denne filmen er 2 timer, så er det begrensa hvor mye du får se. Og det er Men de har nøyaktig samme feelinga. Ja, det er det. Og alt er bare så familiar, og
alt føles så, det er så lett å komme inn i det igjen. Og skikkelig kule scener, kule twist, sånne The Breaking Bad og Better Call, mer Better Call Saul jeg har vært så flinke på, er dette her å bare ta for seg så hverdagslig ting, og så gjøre det på en god måte, som Breaking Bad, eller kan jeg egentlig si Vince Gilligan da, er så flink på. Men selve filmen i seg selv, sånn hvis jeg bare kan fullføre, så trengte den ikke i det hele tatt. Helt unødvendig, totalt unødvendig. Det var veldig kult å se, herregud. Jeg har storkost på meg, men det var ikke nødvendig i det hele tatt, altså. Ikke det hele tatt. Først hadde den kommet da 2 år etter at serien var ferdig, så hadde det vært mer relevant og faktisk kulere kanskje enn da. Men nå som jeg hadde glemt mesteparten av liksom hovedtingene som skjedde, og spesielt siste sesongen, for jeg har sett kanskje halve serien 2 ganger, og så har jeg sett sånn, siste halve den en gang bare. Så det siste husker jeg som ikke så godt. Men det har gått for lang tid for at det skal være relevant, føler jeg. Jeg tror ikke det handler om å være relevant, ass. Ja, men jeg vet ikke. Det er grei en film, men nei. Jeg hadde en tanke. God damn it. Den var ganske nice. Jo, nei, den var ikke nice, den var trist. Ja, ok. Han som spiller fikseren, han vacuum guyen. Ja, Ed. Han skuespilleren døde jo. Ja, her i forrige uke. Forrige uke, han døde jo rett etter filmen kom. Og vet ikke, jeg husker han jo, hvis jeg kan huske fra sånn, eller første jeg tenkte var, jeg prøvde å gå tilbake og hva er det jeg husker jeg har sett den i. Og så første Jackie jeg tenkte Brown. Altså, ja. Det var det jeg skulle frem til, ja. Men det jeg skulle starte på var at det er et sånt kjent ansikt. Veldig lett å kjenne, men jeg kunne ikke plassere noe annet sted enn i Jackie Brown. Jeg har sikkert sett noe annet. Eller noe. Ja, for jeg så at den var død, og så ja, det er han fra Jackie Brown, og så fant jeg ut, åja, skal han være med El Camino? Og jeg så, åja, han var med Breaking Bad, og ja, det er helt grønt. Ja. Så det er sånn, ok. Jeg tror Newton kom ganske kjapt etter filmen kom, altså. 11. oktober døde den. Når kom El Camino? 11. oktober? Ja, sånn, fuck. Damn. Og jeg så El Camino med en gang jeg sto opp. Ja. Jeg så så mange på Twitter som satt oppe ved midnatt. Men jeg bare, nei, jeg vil heller, det er som med Red Dead, så vil jeg ikke spille ved midnatt. Jeg vil heller legge meg tidlig og stå opp tidlig og se det. Men ja, veldig kul film, helt samme, helt lik feeling, dritbra, og alle karakterene som kommer inn, til og med Kristen Ritter, og ja, hun har helt, også egentlig glemt hva med i serien. Ja. Det er sånn som, ja, det er du husker jo veldig litt av Breaking Bad. Tydeligvis. Hun er jo ganske big turning moment for Jesse og Walt fucking LaRoddy. Ja. Drukne i sitt eget spy. Det var god, ja. Han kunne redde av. Han valgte å ikke gjøre det for å få Jesse tilbake. Walt, ass. Jævla rasser. Holy god, ass. Og så se liksom hvor happy kiden er når de sitter og spiser lunsj her, som jeg synes var en så, hvis det er en god måte å liksom dra inn en så, vet ikke, en så stor karakter som Walter White, så var det sånn som det ble gjort i denne filmen. Det var så godt gjort. Nå ser Jesse der så kid og happy han var, for han fikk spise buffet liksom, han spise frukt. Ja, ja, holdt han. Just. Altså, hvor happy han var. For det hele verste med Breaking Bad er å se hvordan Jesse gikk nedover så fort, og hvor lenge det ble, og verre det blir. Og så i hele Breaking Bad, så han dreper vel
2 eller 3 personer. Første gang han egentlig faktisk skulle drepe noen, så kom jo Alt og kjører over dem i stedet for. Som var holy fuck og tenste øyeblikk. Og det var altså jævlig bra CGI som jeg så ble breaka down etterpå, for det så ekte ut. Det er da de splitter seg opp, og så skal Jesse begynne å selge alene. Og han var det Crazy Skinny Pete og... Husker ikke. Nei. Damn. Det er ikke relevant lenger for meg, for jeg husker det ikke. Så den filmen her, det er sånn at jeg har gått for lang tid for meg, at jeg ikke husker ingenting. Er det noen serier du så på den tiden hvor du husker mer fra? Når var den gikk den her da? Skal vi se, 2008-2017? Basically ungdomsskolen til... Nei, videregående til høyskolen. For når jeg så da, hva antar du som gikk på den tiden? Godt spørsmål. Skal vi se. For dette var vel noe av det første som jeg kjente at hold the fuck, this is different. I og med at det gikk så rolig. Ikke at sånn serien hadde så god tid. Sons of Anarchy var fra 2008 til 2014. Ja, det så jeg på fra starten av. True Blood fra 2008, det... Oh my god. Det var det mest kjente fra 2008, som jeg kjenner igjen. Mm. Husker mer av Sense? Ja, det... Men der skjer det jo masse, da. Holy fuck, det er så jævlig mange karakterer, da. Ja. Ja. Nei, skal jeg ta filmen med avsett, da? Hva har du sett? Unnskyld for at jeg avbrøt deg, men nei, kan du fortsette? Jeg så Midsommar. Ah, fuck, det er en skrekk. Er det skrekk? Nei. Jeg kan jo si litt om det. Det er skrevet og regissert av Ari Aster. Og jeg har hørt at han som har laget denne er han som lagde Hereditary, som er en film som jeg har veldig lyst til å se, men jeg tør ikke. Men etter å ha sett denne, så kanskje jeg kan... Jeg vet ikke om Hereditary... Den virker som Hereditary er lagt litt mer sånn klassisk opp til å være fucking scary når det er familie i et hus, liksom, hvor ting går til helvete. Så jeg synes Hereditary ser så skummelt ut, men folk sier at den er liksom ultimate skrekfilm. Fuck. Men den er så moderne, da. Fordi at Midsommar da skal jo... På IMDb så er det begge tagget drama, horror, mystery. Ja. Begge de to filmene. Og Midsommar går helt fint å se på. Ok, ja. Det handler om et amerikansk par... Som sammen med noen andre venner drar til Sverige og stikker nord opp i Sverige til en type kult som har sine ritualer. Skal de for å møte kulten, eller er det tilfeldig at de kommer til en kult? Nei, de skal møte kulten. Ok, så det er fri, ene i studentingen kommer fra denne kulten. Okay, ja. Han er svenske. Det er noen kjente skuespillere. Det er han som spiller Chidi, du vet ikke hvem den er da. Men i The Good Place. Jeg har ikke sett han i noe annet. Han er med i en helt annen rolle som var kult. Han skuespilleren heter William Jackson Harper, er det han? Ja, det er det, William Jackson Harper. Og så har du mest kjente her for meg. Bildene på hjem, det er bare så små her, altså. Will Poulter. Ja, han som ligner på Sid. Ja. Han han er kjent den mest. Men herregud, hun som spiller hovedrollen der, Florence Pugh. For en skuespiller. Det var helt sykt. Hun spiller så jævlig bra. Haven døtt, ass. Til og med liksom når du er i USA og sliter litt med bare sånn forholdet sitt og er veldig usikker på seg selv. Og så skjer det litt ting og tang. Og spiller så bra. God damn. Men ja, det som allerede skjer før de kommer til Sverige er dark as fuck. Holy shit, ass. Det er så grusomt.
Men når du kommer dit, så ble du rett og slett hele filmen foregår her på, ved denne kulten. Og det er alt jeg vil si, for at, dette synes jeg du må se, for det er så annerledes. It's so weird. Og så brutalt, og så blodig, og så... Og så er det så weird, for at det liksom foregår blant blonde svensker i hvite kjoler midt på sommeren. Eller ja, midsommer er litt før da, men det er så koselig stemning, men så creepy. Men fy faen, det er merkelig, altså. Jeg har så mange spørsmål, men det er ikke noe å stille spørsmål på egentlig. Det er bare en story. Men det er fucked up, altså. For en kult. Kjempe sånn ordentlig kult. Så, eller største forskjellen er at det er ikke noen leder av kulten. Ja. Så det virker som det har operert så lenge at det har bare blitt et samfunn som ja. Ja. Opererer av seg selv med tradisjoner. Men det er hva de tradisjonene er som er så fekte på, altså. Men jeg tror også jeg har veldig lyst til å se Hereditary nå. Hereditary? For at det var ikke noe, det var ikke noe sånn skvettskummelt minnsomme. Det var mer creepy. Ja. Det er litt sånn Hannibal-faktor. Ja. I sånn type skummelt og ekkelt. Ja. Kanskje beste sammenligning, da. Men den er verdt å se, ass. Fordi at det skiller seg så ut fra andre ting, synes jeg. Ja, det skal jeg kanskje se, da. Jeg husker jeg så traileren, og det så fakta, så litt creepy ut. Ja, jeg hadde ikke sett traileren eller noen ting. Jeg bare så ja. Folk på nettet bare holde fuck. Ja. Så jeg kjøpte noe, så var jeg litt usikker på om jeg tørte å se den ikke. Men jeg bare, ja, vi prøver. Litt på en tight. Tight. Hun der er Florence. Hun har sett i den der wrestling-filmen, vet du, jeg nevnte. Ja, jeg sjekket opp, jeg så hun ja. Var det. Så det er hoveddama der, hovedpersonen. Ja. Det er sånn at hun ser svensk ut, selv om hun er amerikaner i serien. Men hun ser så svensk ut, hun er så... Ja. Hun har nok nordiske geniske gjetter, altså. Ja, hun er britisk. Ja. Så men helt særlig det største overraskelsen med filmen er skuespillet hennes. Nice. Det var så bra. Ja, bra. Glemmer til å se henne fremover. Skal vi i Black Widow? Yes. Litt mer? News. Nei, jeg har ikke sett noe mer. Nei. Det er bekreftet flere Matrix 4 skuespillere. Ok. Vi har jo Keanu Reeves og Carrie-Anne Moss som kommer tilbake. Ja. Og så har vi... Oi, la meg... Ikke google, bare la meg prøve å lese. Ok. Og så kan jeg prøve å gjette hvor... Det er en kjent fyr. Kjent fyr. Eller blitt veldig kjent. Yahya Abdul-Mateen II. The Second, ja, ok. Yes. Jeg tenkte meg om første, men ok, The Second. Hvis jeg sier VR-episoden av Black Mirror. Ja, ok. Ja. Det er han. Hvem er det han da? Og så bortsett fra den, så spiller han i... Hva kalte du den, så det? Ja, ja, ja. Ja, ja. I-A-H-Y-A. Abdul-Mateen. Ja. Second, Mateen. Yes. Ja, han, ja. Men han spilte i Us. Ja, ok. Ja, ikke sett, men ja. Hva er det da? Jeg har ikke sett Us, nei. Jeg har kun sett din, ja, et eller annet første. Den... Og så har jeg også sett den i The Handmaid's Tale, så vidt. Ja, med Aquaman? Ja, det er han sønnen. Ja. Han som blir bad guy. Greatest Showman. Ja, ok, det er, ja, det, er det. Yes. Det. Så er han skal være med i New Matrix? Sure. Og så har vi
Jada Pinkett Smith er rumored at hun skal komme tilbake sammen med Naomi. Det er bare rumored. Men det er bekreftet at Neil Patrick Harris skal være med. Hæ, gjør han noe for tida? Ja, han hadde en Netflix-serie, vet jeg. Hadde? Ja, Onde Greven eller noe han. Oh, ja. Fikk tre det... sesonger, det var veldig ka... Ja. Det er vel det siste han har gjort uten å sjekke inn det med natt. Og så er det også rykter om at Jessica Henwick skal være med. Det er også som spiller dama til Iron Fist i Netflix-serien. Ja. Yes. Ha, merkelig. Så Neil Patrick Harris. Så jeg lurer så fælt på hva Matrix 4 skal være for meg. Jeg er veldig, veldig skeptisk. Ja, jeg skjønner. Ja, jeg er skeptisk, men herregud, hvis det er bra, så kjør på. Men jeg har mine tvil. Yes. Ja. Jeg tror vi er på samme bane der, ass. Det er vi nok. Og så, han som regisserte første Venom-filmen, han er ute og promoterer den nye filmen sin, som er grunnen til at han ikke lager Venom 2. Jeg husker ikke hva den filmen er. Jeg tror det er relativt stor, kul film for amerikanere. Jeg tror han okay. oppfølger til noe, kanskje. Jeg husker ikke. I hvert fall, han sier, han ble jo stilt spørsmål om Venom og sånn. Og han sier da det at... Zombieland? Sure, er det nå. Det er det som er nå ute av som assiste hans, Zombieland Double Tap. Det er det sikkert den. Ja, men han sa det at Venom-filmene jobber seg mot, hele planen der er å jobbe seg mot en crossover hvor han møter Spider-Man, Tom Holland. Så that's the plan. Huh. Yes. Jeg er så usikker på The Spider-Man Future, ass. Men det er ikke i MCU. Kanskje Disney kjøper Sony? Jeg skjønner ikke hvorfor de har gjort det. Bare kjøper. Men de kan kjøpe Sony Pictures. True. Det kan de gjøre. Det kan de gjøre. Men jeg er så nervøs for The Future. Future. Og så kom det jo i dag den siste traileren til Star Wars Rise of Skywalker. Og jeg fikk tårer på slutten av. Men det er liksom fordi at det, du har jo den standard musikken her, men den er så annerledes nå. Den er så final. Det er så sånn, du vet, i slutten av en orkesterlåt, en symfoni eller hva de sier, ja. Så er det liksom, da har du bygget seg opp lenge, og så har du liksom, da alle får lov å blåse, og så har de kan i instrumentene sine, ikke sant? Når du har den her momenten hvor du får frysninger og sånn, det er det i traileren. Så du får liksom den følelsen at it's fucking ending, it's fucking happening. Og det er så mange sånne små ting, mye som jeg synes er rart, mye som jeg ikke skjønner, litt sånne hint, sånne ting. Men så kommer jo teksten opp da, at The Saga Will End, og bare sånn, no. Selv om jeg vet at det kommer serier som foregår inn i denne sagaen og sånn da, men nei, it's a big deal, ass. It's a big moment in history. Ja. Så, nei. Jeg har ikke sett traileren, men jeg kjøpte billett til kino. Jeg har ikke kjøpt billett, Jeg vet ikke helt når jeg er tilbake fra New Zealand nå, eller? Ja, sant det. Den er kommet på kino 18. desember, premiere. Jeg er hjemme før det. Ja, jeg skal på lørdagen da, 21. Finne ut hva vi gjør med innspilling her, der, altså. Først må jeg finne ut hvor lenge jeg er der, nå så kan ja. Finne ut hva vi gjør. For jeg får jo ikke gjort en dritt her nede, kanskje se litt av Netflix eller noe sånt. Her nå. Sant det. Ja. Takk vi da. Serier da? Ja, ok. Mr. Robot. Yes. 403. Dette er en så annerledes og en så bra episode, synes jeg. Her var det White Rose backstory som holdt oss, herregud. Det har vi
Det var så weird å få innblikk i den karakteren her, altså. Ja, det er nesten... Jeg satt i forrige episode og var redd for at det endelig skulle være rart, altså. Fy faen, det hadde... Nei. Så det var liksom nesten... Det føltes ut som en halvtime, men det var sikkert kanskje 20 minutter med White Rose backstory. Det var liksom alt fra back in the day, 80 et eller annet, sa det. Ja, det var om IBM skulle gjøre deal med the Chinese government. Han sier så mye drift på kinesisk, og bare ha, smiler til dem og ler. Nei, det var bra backstory på hans. Ja, stor koste meg, altså. Og så er det så kult, altså, for jeg som ser veldig få fremmedspråklige filmer, så er det jo alltid... kult å kunne sette pris på skuespillet når du ikke skjønner hva de sier. Jeg leser jo teksten selvfølgelig, men du får jo se skuespillet på en annen måte når du faktisk ikke skjønner hva som kommer ut av munnen deres. Jeg synes skuespill på liksom, ja, når du må lese tekst og så føler jeg at de kommer kanskje mer unna med at vi vet jo ikke om det er jeg skjønner hva du mener. Ja, det er bedre at du sier det på den måten enn å si at du føler at du kan sette mer pris på skuespillet, for at jeg tror det er mer det du sier, at det virker så mye... Først, jeg kan jo ikke det kan virke men... mye bedre, fordi at du skjønner ikke hva de sier. Ja. Det kan lese fra manus, så skjønner jeg ikke at det er litt sånn dårlig skuespill, liksom. Mm-hmm. Det kan stå og lese... men ja. Også, en annen fordel med at det er utlandske, er jo at du kan liksom ikke... Den personen er den karakteren. Du ser jo ikke den personen så mye ofte igjen etter det. Yep. Rami Malek ser jo plutselig nok Freddie Mercury innimellom. Ja, jeg kjenner det. Helt ærlig så er det litt vanskelig i visse vinkler. Det ser utbitter. Det er ikke det. Så Elliot Alderson har blitt en litt mindre karakter for meg etter å ha sett den som Freddie Mercury. Altså. Vi startet som at han var Elliot, for jeg hadde sett Rami Malek før. Og så har han blitt så mye annet. Jeg hadde faktisk sett den før. Hadde? Han hadde en sånn deltidsrolle i en serie, sånn crappy sitcom som gikk på TV Norge. Vi har snakket om det før. Men han som han hvite fyren som Michael Rapaport, som er med i alle OG rap-videoer, alle Snoop Dogg-videoer. Michael Rapaport. Har du hørt om denne? Jo, du kjenner det når du ser den. Google Michael Rapaport. Rapaport, skal vi se. Han var vel med i Prison Break, om jeg husker riktig. Ja, han, ja. Ja, jeg kjenner til Trine også. Ja. Men vet du hvor mange OG-rap-videoer han har vært med? Han er liksom det guy du putter i rap-videoer. Sær? Jupp. For some reason. Nå er han veldig... Han er veldig inn i rapmiljøet da, eller jeg er veldig fan. Og så var den liksom med inn fra starten av. Men ja, hva kan den serien ha hett da? Han har vært med i Medium. Det var liksom han The War at Home. Ja, den er det. Ja, det er han, ja. The War at Home. Der er Rami Malek med som en 21 episoder, ja. En kompis som er i skapet og som er forelsket da i bestekompisen sin, som er da sønnen til Michael Rapaport. Yes. Kult. Så det var første og eneste gang jeg så Rami Malek før jeg så Mr. Robot, som bare var fucking mindblowing. Og så få vite at han ble kastet som Freddie Mercury og var mindfuck, altså. Ja. Og når jeg lærte hvor gammel han var. Gammel han? 'Cause he old! 1981. Jeg trodde liksom han var i 20 år, da. 11 år er det nå, altså. Han er snart 40, eller ja. Han ser jo ikke snart 40 ut. Nei, det er ikke. Men ja, snakker om Elliot. Så skal de da hacke seg inn i Cyprus-banken. Ja. Og da trenger de en two-step verification-brikke. Og må da først så bryter de seg til leiligheten til hun som har denne brikka.
Og så finner de ut at Hvordan fant han at det er hodet av meg igjen? Det var bare en mulighet. Jeg husker jo faktisk ikke. Men For i forrige episoden da snakket de om hun der dama, andre dama, advokaten, eller hva det var for noe. Og så bare plutselig var det en ny dame. Det var en connection mellom de to. Ja, var det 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 var? Ja, et eller annet, ja. Og så, jeg tror det faktisk var helt i starten av episoden, når søstra, det var at det var hun som tok det fram, viste fram, hva du finner. Så det var det kanskje, ja, for hun ville jo liksom ta det. Tankene mine var så et annet sted når jeg begynte å se episoden, så jeg måtte spole tilbake og se de første åpningssekundene så mange ganger, for å få med meg, for å klare å stenge tankene ut og se episoden. Men han de bryter seg inn. Jeg sier de. Ja, det er de der to. Han og Mr. Robot bryter seg inn og finner ikke brikka. Hva har han på seg? De klarer liksom å hacke seg inn på PC-en, så liksom alt klart til å få denne koden. Men finner da ut at de må finne noe fysisk og tasje denne brikka og få brukt den. Ja. Hun skulle da på Tinder-date på lille julaften og ble stood up. Stood up, ja. Og så da går Ellie til og skal til og liksom, først så trodde jeg at han faktisk skulle gå og prøve å snakke på, så tenkte jeg, det er jo ikke Elliot. Nei. Og så kommer det frem, og så virker det som at han faktisk skal bare si til hva greia er, at han skal ha den brikka. Ja, fordi og han jeg synes det var så nice, og bare, fuck, da var det sånn, så jeg trodde jeg kjente Ellie til dem. For han hadde finnet noen piller hjemme også, som han skulle på en måte utpresse henne med. Yes. Det var på en måte tanken han sa, at han skulle liksom presse henne med. Og så kommer jo Mr. Robot og brøt inn og vil få til å bli igjen og kjøpe en drink til også. Og så tenkte jeg, og så setter de seg alle tre ned ved bordet, som er så jævlig kult. Og jeg elsker hvordan de håndterer Mr. Robot denne sesongen også. Ja. Men så ble jeg så overrasket når det, det var Elliot. Når Mr. Robot sier good luck. Ja, og så er det Elliot som kjører daten. Ja, det var så kleint. Men det er kanskje fordi underbevisstheten så skjønner han det at Elliot er mest å gjenkjenne seg igjen i med ho. Pluss at Mr. Robot også har lyst at Elliot skal få bli kjent med nye folk, få åpnet seg opp litt. Og dette var så weird, altså. Det var som en rom-com, ikke rom-com, men en veldig romantisk film. Jeg ble så overrasket av de den kameravinkelen her, og at det var veldig sånn rom-com-aktig, men ja, også ikke, det var sånn, det her er jo en sånn, jeg følte jeg så noe helt story. Annet. Ja, det var jo sånn helt, og det var så koselig. Ja. Det her var jo perfekt. Og så kom han Tinder-daten, som var for sent ute, og hun later som at nei, det er ikke meg, jeg skal møte og tenke at han. Og se spillet, og han skjønner ingenting, og så bare, å faen, og så løper han litt, tror jeg. Så, men det var så åpenbart når hun reiste opp for å gå, at hun hadde lyst til at Ellie skulle være med henne. Yep. Men at Ellie skulle ta initiativet, men det klarte ikke han å plukke opp. Ja, for det er jo helt ubrukelig, da kommer det sånt. Så hadde jeg liksom håpet på at Mr. Robot skulle ta taket, men så, nei, da, det er Ellie igjen, som løper etter henne, bare kysser henne. Yep. Jeg bare, what the fuck. Og så er det sex igjen, liksom. Jeg bare, wow. Elliot Alderson. Herlig. Det var så bra. Og så morgenen etter med å gjøre det de faktisk skal, som i starten jeg synes var veldig kaldt. Men det er jo, det er det han skulle gjøre. Men så blir det en så liksom touchy scene etterpå, hvor han virkelig har åpnet seg, eller han har ikke åpnet seg så mye, men han har sleppet inn ho. Han har sleppt inn så mye inntrykk fra et annet menneske. At det var så bra å se på, altså. Jeg var litt, jeg satt med en gang det var ferdig, når han setter seg på Subwayen på slutten av episoden, og Mr. Robot snakker til oss, for det er jo ikke Ellie som snakker til oss lenger, som jeg savner litt. Men herregud. Men han sier liksom at det er så bra at Ellie har åpnet seg for noen og sånn. Så jeg satt og kjente litt på at det, først var jeg usikker på om jeg likte det eller ikke, fordi at det var så annerledes. Men så, jo mer ble jeg enig med meg selv på at det, fy faen, det er bra gjort av han er Sam Esmiel her, og
kunne ikke bare gjøre en så out of character ting i denne storyen om Elliot Alderson, men å kunne sånn, det er kanskje litt sånn director of photography shit og sånn, men å kunne få en så romantisk følelse. Jeg følte jeg så en sånn romantisk julefilm da. Ja, og så var det sånn artsy med sånn skikkelig exposure, vet du. Ja. Med lyset av bakgrunnen som virkelig poppa. Nei, det var utrolig bra filmet. Jeg ble så imponert, ja. God damn. Det var så deilig å se denne episoden. Dette var jævlig bra. Men det er jo fordi at det var så annerledes. Så sånn story-wise. Så det eneste som har skjedd story-wise er White Rose som lar han Whitebeard-duden få si opp. Og skal gjøre nå glemte jeg jo slutten her. Og da vil gjøre da svensken til CEO. Og Elliot kommer seg inn i Cypress Banken, som egentlig kun er for å vise White Rose at se hva jeg kan. Han bare Jeg tolker det som at det var for å sende message. Og da hatt og kunne hacke seg inn i banken. Han må jo vite at han blir oppdaget. Jeg har alltid tolket det som at det er for å sende message. Jeg skjønner at han skal ta ned hele greia. Han skal ta alle pengene, ikke da? Jo. Ta ned. Og så får vi også, etter Subwayen her, så er det på hva enn de. Så går Elliot og Mr. Robot hjem. Og så blir de stalka av en venn. Så kommer de opp leiligheten, og så er leiligheten brutt inn, og så tenker jeg, Men så er det svensken. Og det var så koselig å se svensken igjen. Det var det. Men jævla tarden. Var jo blørte jo ut liksom at de vil gjøre meg si, jo, nå er vi endelig inne. Nå kan vi ta den fra innsiden. Eller fysisk prøver å lukke munnen hans, altså, liksom. Så nå, Torkel. Shit gonna go down. Men en annen ting som skjedde var jo han der dealeren som skal tydeligvis hate Elliot for å... Ja. Hva faen? Det er en så kul rolle, altså. Jeg har jo glemt det meste han har vært med. For det her som var som ble nevnt tidligere i episode 1 eller når det var 2 eller når det var, var jo karakteren her som er helt glemt bort. Som kommer da tilbake og skal hate Elliot. Han har jo et bilde av Elliot og møter hos psykologen. Skyter han typen. En smart fyr, altså. Ja. Ja, det er spesielt. Men jeg spør hva han skal gjøre. Han har en genial måte å selge drugs på. Ja. Ja, det ja. Slavarbeid, barnearbeid. Perfekt. Good shit. Det var så jævlig bra. Det var så gøy. Mange episoder er det nå? Fordi på episode-kalender er det satt opp kun 5 episoder i sesongen her. Men det er mulig, det er kanskje en pause. Nå? Nei, det er siste, det er sånn 4. november står det her. Men skal vi se, hva er det IMDb sier da? The 4th and final season premiered October 6th and will consist of 13 episodes. Ja, IMDb sier 13, ja. Det er bare episode-kalender da, som stopper naturligvis. Ja. Skal jeg bare request update, sånn. Men det er fordi at det ikke er gitt ut noe info om de siste episoden på Wikipedia, så har du kun listet de første 5. Ja, ok. Ja, fordi ja, IMDb så var det kun en setning per episode, eller for de første 5. Yes. Yes. Faen, jeg er så spent jeg nå. Det har ikke vært det nå i sesongen. Og så synes jeg det er rart at Angela er borte. Ja. Selv om hennes karakter har alltid vært vanskelig å følge. Jeg er spent på at hvis det er en tredje person oppe i huet hans, om det er... Det kan ikke være Angela. Det eneste jeg tenker at det kan ikke være søstre. Kan det være søstre? Det er rart. Ok, tenk på alt hun har vært igjennom da. Ja, ikke... nei, det kan ikke være søstre. Kan det? Nei,
jeg kan ikke. Hvem andre kan det være da? Svensken? Har du en svensk person? Dette blir det vanskelig. Ja, kan man gammel, han med skjegget? Han hvite, nei. Faren til Angela. Men det må jo være noen de har sett tidligere. Jeg kan ikke bare ny kærl opp i huet. For jeg tenker, for søstre har gjort så mye independent, ja, uten å melde litt, mens Elliot har sittet i fengsel av han. Det er det. Hvem er det som kunne vært sittet i samme fengsel av han da? Som bare... Som eller, ikke var med. For så er det jo liksom en ny karakter som blir introdusert, for det er en som har blitt dyttet ned av Mr. Robot så lenge. For at, jeg tror jeg snakket om dette forrige uke med sånne gamle YouTube-videoer og sånn. Ja, det var etter Joker-filmen. Snakket om sånne gamle videoer jeg har sett med spesielt folk med flere personligheter. Ja. Og se hvordan det er liksom fire, de kaller det, det er noen sånne medisinske navn på det, litt sånn primary. Ja. Ja, det er liksom, du har liksom disse folka som har mest kontroll. Eller, ja, vi har sett alle Shyamalan-filmene vi har, ikke det? Av Glass og... Eller er det bare jeg som har sett dem? Jeg har kun sett den første, ja. Unbreakable. Men ja, den Glass er mange... For der får du også se liksom hvordan det funker med... Du har disse hovedpersonlighetene, og så er det kun noen av de som kan velge å slippe fram noen av de andre... Som ingen av de andre vil ha fram. Så det er mye sånn... Det er weird, ass. Ja. Så det kan jo være at Miss Robot eller Elliot... Da har klart å... Trykke ned den siste karakteren her all the fucking time. At den vil komme fram fordi at Mr. Robot Elliot nå faktisk samarbeider. Er det noe? Jeg får se, kanskje det bare er noe. Jeg bare håper at vi ikke får se fucking kona til Sam. Sam Elliot. Nei, ikke Sam Elliot, Sam Esmil. Ja, Emmy. Emmy Rossum. Jeg vil ikke se henne igjen, altså. Kanskje det er hun? Kanskje, kanskje han har skrevet kona si? Nei. For at hun har sluttet. Nei. Så ikke si det engang. Kanskje, ja, men nå går det og synger sånne, carol, sånne Christmas carols. Åh, det ble jeg skuffet. Og jeg var en. Det tok meg så ut når jeg så. God damn it. Jeg flyter å synge da. Sure. Jeg vil bare sjalu på... Det er mest mulig egentlig. Både fordi han er så fucking creative, men mest er veldig awesome. Nei, yes. Sett noe annet. Sett ferdig Exit. Ja. Holy shit. Holy shit. Holy shit. Det er en serie alle bør se, altså. Ja, den er god, altså. Den er god. Selv om det er... selvfølgelig er litt sånn... Merker at jeg vet ikke, jeg har en bias mot norske ting. Jeg vet jo det. Så det er mye ting her som er dårligere enn ting jeg, eller standarden jeg har. Men det er shock-valuen her som... Men det er en scene jeg ble veldig, veldig overrasket over, at det var en utrolig bra scene. Den, det er bryllupet til han Henrik som kvifter seg, ja. Og så sitter de da opp på en annen etasje der og skal sniffe litt kokain. Da har de bra scener. Sånn overrasket, sånn, holder seg ut, det er en bra... Det var lange, en skummel ærlighet de hadde, altså. Ja, men det var så, det var det var så brorskap. Skuespillerprestasjonen var bra. Det var sånn her. Altså, hvor gangster er det ikke å ha en fucking hidden compartment på bordet hvor det ligger ferdig striper med kokain? Rutinerte. Og så de tre safene. Ja, ja. En med våpen, en med drugs, og hva var det den siste? Masse Viagra og penger og... Fy faen, hvor bra, altså. Sykt. Helt sykt. Men ja, den scenen du snakket om der er... Det eneste scenen hvor jeg ble skikkelig overrasket over hvor ærlig de var med hverandre. Mhm. Men også, jeg vet ikke om det blir tatt opp her, eller når han som mistet seg faktisk sier at han banga kona. Ja, det er jo mot slutten, det. For det også er sånn, for han sier det som at han gjorde han svenske den tjeneste. Ja, ja. For en måltid.
tviler jeg på at han klarte å tenke med all den hvor høy han var der. Han svensken. Fy faen for en durspeng, altså. Han er den verste av lengden her, altså. Fy faen. Det er kvalm. Definisjonen på sosiopat. Resten av gjengen har litt sånn trekk av, ok, han er litt good guy under et eller annet sted her. Ja. Men han svensken, ingenting. Totalt borte. Han er bare en dusj, han. Oi, jeg fucka, altså. Det eneste som jeg synes rett og slett ikke var så bra, fordi at for meg så var det så åpenbart, er jo han som skjøter seg selv. Jeg synes det var så åpenbart fra starten da. Nei, ja. Nei, jeg synes han funket, jeg, med at liksom at det så for, eller han er jo, han det er jo, bare, han hallucinerer, han har alt dette her i hodet. Så tenkte jeg fra første gang han slår i fjellet, tenkte jeg, nope. Hvis noe blir... Ja, fordi det jeg hørte på deg, det var bare en dårlig scene, sånn at den slo. Ja, det make han no sense. Så jævla amerikaner som alene her skal gå, nei. Nei, it's all in his head. Ja, det, på den tidspunktet der, tenkte jeg ikke, ja, her er bare en gjeng med alt for rike folk som har rotet seg bort i det ting. Så det tenkte jeg ikke så mye på, faktisk. Antallet var veldig størselig. Skitt seg selv. Jeg husker at han spilte hovedrollen på den der flåtefilmen. Det er Kon-Tiki-kernen, ja. Ja, for den synes jeg var veldig bra. Ja. Men, vet ikke, han synes jeg var den dårligste karakteren. Men nå er han også den mest patetiske karakteren, da. Det er det. Han er jo liksom... Men kona hans, god damn, ass. De hadde noen kule steder. Hvordan hun så på han. Størselig. Åh, hun hadde mistet all respekt for mannen sin. Holy fuck. Hun gikk på noen lykkepiller og sånt også. Ja. For en gjeng, altså. Jeg leste at det er, selvfølgelig når serier blower opp i Norge, så må jo alle de tre kjendisene vi har i Norge begynne å snakke om det. Så liksom, skal begynne å spørre finanstopper og prøve å finne Instagram-morer som har fått tilbud. Jeg ser liksom overskriften Vegard siden serien kan ha bare vært... Det er sånn hver dag, så er det en ny sånn småting. Nei, ikke. Jeg har kun hørt på radioresepsjonen der de nevner ting, og det meste er om penisen til... Ja, hvordan gjorde de det? Det er en prosthetic. Det er tidligere en artikkel om han først laget den, og han heter Steinar, så de gjorde en liten greie ut av det. Da. Penisen til Steinar, liksom. Så det var en greie. Er det første scene, pikken altså stabbing gjennom døren? Det er første... Episoden, ja. Kanskje den scenen til senere. Det er så sinnssykt, altså. Nei. Ja, det er bra. Altså, ja, det snakket vi om forrige kveld, for da hadde vi vel sett en episode. Men ja, dette er å se ståpikk på TV. Ja, det snakket vi om, ja. Det var nytt for meg. Eller nytt og nytt. Det var nytt på NRK, liksom. Ja. Nei, egentlig, jo. Vi snakket om trekant, da, var det. Jo, men det er mer, det er, du argumenterte på at det var educational. Ja, men jeg kan huske det var en scene der hvor det kom masse peniser inn i rommet, men de var jo alle slappe, da. Nei, for scenen der er at først er slappe, og så får du sett på dem, og så går de ut, og så går de tilbake, og så er de harde. Det er det som skjer der. Right. Det er det som skjer der. Hva du sier om meg at jeg har glemt det, eller hva du sier om deg at du husker det. Husker ikke om jeg har blitt bad, da. Ja. Men tenk litt. Dette er jo samme tidspunkt, da. Jep. Oh my god. Oh, dude. Nice. Herregud. Oh my god. Ja. Yes, da. God, jeg håper de lager en sesong 2. Hæ? NRK sier at de kan lage en sesong 2, men da skal de ha veldig klart skript foran seg. Ja, for det blir jo nevnt i starten her at det er jo, her er det sånn 70% basert på, på intervjuer, og så resten er det så fine på. Ja, jeg vet ikke prosentandelen. Jeg tror det nevnes en sånn teller og fannes står, eller noe sånt. Men, for de har jo en del intervjuer med dem, du ser liksom intervjuer og en... De intervjuer dem. Jeg skal vise det for ikke, men... NRK tok jo i flere år å intervjue 4 finanshopper. Ja, det er stort blant 2017, blablabla, åpner det med. Ja. Men
Og Hermine, hun går jo da til psykolog, så hele de i samtalen der er vel bare finne på. Hun synes jeg også er en dårlig skuespiller. Altså, jeg synes ikke skuespilleren er ikke dårlig, men jeg synes karakteren her er veldig sånn, det er 7 episoder med at hun er størselig og liksom blir sånn, gjør alt man sier og er sånn. Brått så ruller hun ned trappa. Så brått, ja, så bare har hun plutselig installert kameraer og laget den sånn strategiske planen out of nowhere. Og så blir liksom, har hun liksom tydeligvis lært og så mye av gubben at hun har blitt så flink til å manipulere og planlegge og kukke rundt henne også. Så det er sånn, det gikk for fort. Ja. Ikke noe sånn der rød tro om at hun ble liksom smartere og la en plan. True. Fordi hun var liksom feirer liksom at hun kan bli gravid, og så kommer han Henrik der og bare sier at det er gubben din er steril, og så det her legger du liksom en plan mot. Det er så sykt, da. Nei, helt sykt. Jesus Christ, ja. Ja, vil vi ha sett noe mer? Ja, sett noe mer, ja. Dette er en serie jeg har sett litt på. Jeg har nå sett ferdig første del. Ikke sesong, tydeligvis. Den deler ikke opp i sesongen, den deler opp i deler. Det er Netflix-serien La Casa de Papel. Ja, fatteren har sett dette. Ja, min far også. Og fatteren bare, har du sett på det? Det er så bra. Ja, tydeligvis en pappaserie. Ja, det er det. Money Heist, eller Papirhuset, som heter på norsk. Yes. Det er en spansk serie. Det er en skikkelig bra heist-serie. Så jeg har kun sett første delen. Det var, vet du hva, det er en quote. Det var en kul quote. En skikkelig bra heist-serie. Jeg vet ikke hvorfor den synes jeg var nice. Det sier så direkte hva det er for noe. Det er skikkelig bra heist-serie, ja. Kult. Det er liksom Payday. Ja. Vi følger en gjeng kriminelle som er sånn eksperter på sine områder, og så er det sånn hoved... mesterhjernen da, som blir bare kalt for The Professor. Og alle de kriminelle her får et navn, kodenavn, som er som fra en by. Så hoveddama her, Tokyo. Vi føler liksom hun helt i starten her, fra livet hennes sånn litt kriminell, at hun er på vei hjem, og da er egentlig et bakholdsangrep på at hun skal bli tatt. Men så kommer han professoren og bare rekrutterer henne, at han skal hjelpe henne. Og så er det sånn 5 måneder med at den hele den gjengen her skal planlegge et heist, eller han har planlagt et heist for dem, og han skal liksom prepare dem for å gjennomføre et heist. Og så er det rett inn i heistet. Så det er sånn, mestparten er selve heistet, som er på en pengetrykkefabrikk, der de trykker euro i Madrid, eller utenfor Madrid eller annet sted. Så det er heistet foregår, men også litt tilbakeblikk på de 5 månedene med preparations. Så du følger både dem da i nåtid i heiste og tilbakeblikk, og så følger vi også hun som er negotiator da, på politisida og den siden også. Så det er skikkelig sånn it's alt deep. Mulig. Ja, det er dypt, og det er sånn tenk, det er alt jeg har tenkt på, liksom, det perfekte heiste, det er det som er greia. Sånn, han, professoren her da, han har tenkt nøye på hvordan de gjennomfører det perfekte heist. Nice. Og hvordan det skal gå til etter planen. Men herregud, det her må du se. Nice. Jeg leser at hver gang jeg hører en Netflix-serie, eller en Netflix-film, så blir jeg alltid så skeptisk. Det er jo en serie som gikk originalt på en TV-kanal i Spania i 2017. Ok, ja. Så ble det kjøpt opp... Eller Netflix kjøpte streaming-rettighetene, og så tok de og kutta ned serien til kortere episoder før de releaset dem worldwide. Ja, ok, det ser jeg nå. 67-77 minutter av egentlig, ja. Yes, og så har de renewet serien og med sinnssykt budsjett og litt sånt som Netflix gjør. Så det var kun første
sesongen, da, eller som var Nei, den originalt. første 15 episodene ble kutta ned. Så det var 15 episoder som gikk i Spania, Ja, ok, det er og første så har de musikkutstyr. kutta det til de 22, så de første 22 episodene er ikke Netflix, da. Selv om de har kutta det. Men de har da laga det som er etter det. En ting som var litt irriterende da jeg starta på den, når jeg trykka på Netflix her, var at det var på engelsk, og det tok meg liksom 5 minutter. Vet du, Har du dubba? ja, det var dubba, Ah, og så bare gikk det jeez. 5 sekunder, eller ikke 2-3 minutter, og så bare, er ikke det en spansk serie som er i innstillingen, og så bare, ja, engelsk, altså så bare originalspråk, spansk, blubla, og så bare, ok, da bytta jeg med en gang til spansk. Nice. For det var bare teit å høre på engelsk. Ja, den ligger jo i Netflix-lista mi, ser jeg her. Men den er ikke ofte jeg blar i, altså. Nei. Jeg fikk tips om den av fattern først. Jeg tror han sa at han ble tipsa av Henrik, tror jeg. Ja. Og så var det en kollega av meg som hadde sett på det her også. Så bare, nei, ikke nå skal jeg se på det. Jeg har hørt mye om den. Nice. Good shit. Så, good shit. Herregud. Det er veldig bra. Det var et par episoder jeg bare det gikk, 40 minutter gikk så fort, for det var så intenst. Og det var så, holy shit, her går unna. Nice. Så jeg forventa liksom, nå kommer liksom introen, liksom, som jeg går egentlig etter 2 minutter. Men da sånn, begynner jeg 3-4 episoder, og så bare var jeg klar for at nå skal episoden starte. Fordi nå var det så intenst, men så slutta episoden. Så hadde det gått 40 minutter. Han deilig med sånne serier, altså. Det var sånn, oh my god. Så herregud, nei. Good shit. Good shit. Yes. Sett meg. Nei, det Jeg så første episoden av Watchmen, jeg, som kom i går. Ja, HBO-serien, ja. Yes. This is fucking weird, altså. Det var liksom det jeg fikk ut av tralleren nå, at I don't understand shit. Nå skjønner jeg at liksom hovedgreiene her er rasisme med white supremacy mot røkla. Det er liksom hovedgreia. Også, Okay. men har det jo liksom at alle politibetjenter har enten en maske eller bare type skjerf over opp til nesa, liksom, sånn de kun ser øya. Sånn at politiet er anonyme. Sånn at det ikke kan komme noen direkte trusler og sånn, da. Og så ut ifra det så bygga det seg liksom opp til en ting, og så skjedde det noen sånne leftovers-aktige ting. I denne episoden, og så ble det introdusert en av hovedkarakterene som jeg ikke skjønte en dritt av. Så jeg skjønner fortsatt nesten ingenting. It's fucking confusing, altså. Og så var det så kult på radioen i starten, så en politibetjent snakket med Panda. Og jeg tenkte liksom codename Panda, kult, whatever. Det er han som dispatch. Og så er det en sånn samling med alle politifolka. Episode, og der sitter det faen meg en fyr med en sånn svær panda furry hatt på seg, liksom. Oh Så jeg bare OK, literally. Og Panda. så er det en som har en sånn skikkelig kul tettsittende sølvhette som han liksom drar ned helt over munnen, og sånt, som ser jævlig badass ut. Men jeg skjønner fint lite, ass, men det er kvalitet over serien, merker jeg. Det er ganske well done. Men jeg vet ikke hva jeg Hittil nå så er jeg bare sånn skikkelig intrigued, fordi at det er som å se første episode av Lost eller første episode av Leftovers. Og bare OK, what the fuck is going on? Ja, jeg vet faen ikke hva som skjer nå. Nei, Det er så jeg må kult. se mer for å skjønne noe, ass. For jeg kan jo ingenting om Watchmen at all. Nei, den filmen er også merkelig, men det her virker som noe helt annet, eller det er jo Jeg tror det er noe annet. Eller Ja. det er basert på det samme, men de har gjort sin egen greie. I Ja. think. I don't know. Jeg tror jeg har lest det. Men jeg er veldig intrigued, ass. Det er kult å kjenne på den. Det var sånn som når vi fant The Leftovers, hvor kult det var å få den derre Det er vel egentlig Lost-feelinga. Den derre Du skjønner ikke en dritt, du er så nysgjerrig. Mysteriet. Så det er ikke så stor. Det var én ting som skjedde her som gjorde at jeg fikk den følelsen. Skikkelig leftover. Det var egentlig mer leftover feeling. Bare sånn I don't understand.
Vi får se. Vi får se. Ja. Og så serien heter Det kom en sesong 6 trailer til Silicon Valley, som er da siste sesongen. Det starter neste uke, tror jeg. Ja, det starter nå da. Ja, nice. Yes. Og det ser veldig bra ut. Det ser veldig, nå har jeg jo lært det. Jeg føler jeg gjenta meg selv så mange ganger, altså. Men når du har serier som hvor det går så lang tid mellom sesongene, så glemmer du jo feelingen på det. Du husker liksom glimt, men så glemmer du feelingen. Og så fort du begynner så bare, ah right, det er sånn det var. For dette er en serie som har vært veldig enkel å hoppe inn i når nye sesongen kommer, som regel. Åh, men traller her, god damn, du ser Sesni har bare dratt alt opp så godt de kan. Nice. At det ser ut som vi får en god avslutning. Og så tror jeg, sånn som det jeg tolker trallen, så tror jeg vi endelig får se en meltdown vi har ventet på i mange år. Fra en viss, veldig rolig person. Fuck yeah. Yeah, bruker til mor og motherfucker. Det var så bra, altså. Og så jeg har jo kuttet helt ut å ta opp nyheter og trailer og sånn som er for eksempel serier jeg ser som ikke du ser og sånn, fordi at jeg ser ikke helt poenget om å ta det opp når jeg vil fortelle deg om ting. Ikke sant, hvis du skjønner hva jeg mener? Ja. Men her så vil jeg ta det opp fordi at objektivt sett så synes jeg det var en så god trailer. Og det er trailer til sesong 3 av The Crown, som er en Netflix-serie om dronning Elizabeth II. Ja. Og fra sesong 2 til sesong 3 så hopper det med sånn 15-20 år frem i tid, og det er nye skuespillere all around. Ja. Men den traileren der var så bra. Altså, ikke det at storyen er så spennende og ting og ting, det er bare sånn teoretisk sett hvordan du bygger opp en trailer. Så var det så, det var så bra. Det var så good feeling. Selv om jeg ikke er sånn, jeg er ikke så sånn kjempenysgjerrig på hva som skjer. Det er mer skuespill i denne serien som er så herlig å se på. Og her så kommer hun, ekskona til Tim Burton, Helena Bonham Carter. Yes, hun har joinet her. Ja, ok. Og så, jeg vet ikke hvem det er, men skuespilleren som spiller en ung Prince Charles ser altså så lik ut. Det var faen meg freaky å se, altså. For at jeg bare, hvem kan det være, tenkte jeg. Så snudde han seg, så jeg fikk se øra, og bare, wow! Det lignet så fælt. Og så var det veldig kult, fordi at i sesong 1-2, så er det Claire Foy som spiller Queen Elizabeth, og har altså den mest fjongete britiske dialekten jeg har hørt i hele mitt liv. Så posh som det er mulig å få det. Så er det nesten så det gjør litt vondt å høre på. Men det ble så unikt. Men i sesong 3 nå med en ny skuespiller, så det høres veldig likt ut. Som jeg ble veldig imponert av. Det høres ut som en eldre Claire Foy. Hefner og Olivia Colman. Ja. Nice. Det ser så bra ut. Det ser så dyrt ut. Det ser ut som en så dyr serie. Og jeg skjønner ikke helt det. De må jo rett og slett ha spilt inn på Buckingham Palace hver gang de kjører den porten og sånn. Altså selvfølgelig når du spiller inn en serie som for det meste foregår inni et slott. Ja. Så, men det ser så, det er så herlig. Det er virkelig så, du føler at du er på innsiden i noe du, du ser liksom ikke dette på Instagram, sånn som du ser andre kjendiser. Du får liksom ikke, selv om det ikke er noe direkte innblikk, så er det jo kjendishistorier. Det jeg lurer på, om du kommer til å tørre å ta opp nå, eller om det kommer noen flere sesonger, er jo Princess Diana. Jeg lurer på hvordan de, om de velger å håndtere det. Det kan vel bli veldig controversial. Jeg vet noe. Ja, nei, vi får se. Men hvis du bare vil se en god trailer, så vil jeg bare sette den traileren, altså. It's so good.
Nå føler jeg det er så mye å catche opp. Hvem sesong er det som kommer nå? Sesong 3. Sesong 3 Altså, kommer det er nå. jo ikke noe spoiler for Nei, å se, det... selv om du trenger ikke se serien engang, men bare denne traileren synes jeg var så bra. Ja. Hvis du synes det er sånt er interessant, da. Kanskje se til La Casa de Papel. Kanskje. Veldig god serie sånn generelt, ass. Ja, jeg har jo fått med det, men jeg har ikke sett det. Det var sånn, ja, jeg burde Ja, det sett det. er altfor mye serier, vet du. Det er det, det er, serie er sånn vanskelig å... Jeg kan heller se en film. Ja, det er lettere det. Ja, det er det. Det er Kortere tid, det. det er én kveld. En kveld. Skal vi ta gaming, da? Ja. Jeg har gamet Grid, jeg, vet du. Kjørt litt mer bil. Sjøl gameplay er det som ikke noe å si på. Det er bra. Det er sånn, det er forventa. Det er bilspill, så du forventer at du skal kjøre bil. Så det er jo det er ikke dårlig, eller det er forventa, det. Men det er noen ting som ja, ikke er like bra med spillet. I forhold til eneren, eller? Nei, ikke jeg. Altså For dette er grid 2, right? det her heter bare Grid. Det er på en Men måte du Ja, jeg har spilt forrige som var på PS3. Det heter bare Grid Autosport. har Ja, ok. Men jeg tror det her egentlig er nummer 4 i Ja, jeg Grid-serien. husker vi googla litt. Ja. Så det er på en reboot av spillserien. Right. Men litt sånn småting at altså det er bra med forskjellige biler, og alle føles og høres forskjellig ut. Så kjøringa er liksom forventet som forventa. Det er sånn bilspill skal være. Banene er også varierende og sånt, men været der er sånn, du kan kjøre om sol og regn og sånt, men også om natta. Men om natta, der sliter jeg litt, for baner som er sånn bilbaner, har ikke noe lys, så du bare har lysa på bilen din. Men da sliter jeg med at hvis jeg ligger på førsteplass, da har jeg ikke noen biler foran meg, så jeg kan ikke se egentlig når jeg kan ha tid til å bremse og i en sving. For jeg kan jo ikke banene inn og ut. Og det er et lite minimap på sida der som jeg kan se når en sving kommer, men det minimapet er zooma inn for mye, så jeg kan ikke se at det kommer en sving før faktisk svingen kommer. Og det irriterer meg ganske mye, for da klarer jeg ikke å kose meg på de banene som er på kvelden og natta. Så det er egentlig ikke mulig å gjøre det bra første gang du kjører uansett. Nei, altså, hvis du ikke kan banen ut og inn, så er du egentlig fucked uten å hvis du For det kommer jo opp sånn skilt sånn 200-150 rett før en sving. Det gjør det på alle svinger, men det er også, jeg syns det er også for liten tid. For jeg vil også gjerne komme i riktig posisjon om jeg skal ligge på venstre side eller høyre side av på veien Ja. før sving. Er det en venstre sving, så vil jeg ligge på høyre side for å bremse og så kutte svingen. For å komme fort inn og fort ut. Men det kan jeg ikke gjøre. For jeg veit jo ikke om jeg der er venstre eller høyre sving. Ja. Så det er irriterende. Ha. En annen ting er at det har egentlig ingenting å si om jeg vinner eller kommer på 16.-plass. For det eneste man trenger å gjøre, er bare å complete en bane eller et event for å unlocke neste event. Jo. Så det eneste du får hvis du kommer første, andre, tredjeplass, så får du bare en badge Nå som kan du bruke badgen din, da. du kan sette på din profilbilde, som du kan skryte av hvis du spiller online. Så Men ja. da Ok, da funker kanskje definisjonen. Da kan vi lage et skille på bilspill og racingspill, kanskje. For det her er sånn For det er sånn, vi har alltid prøvd, det Men står sånn bilspill, det handler jo om å vinne. Selv i dette bilspillet vi hadde som hjemmelekse, hvor det ikke er noe mål, så handla det jo Ja, Det var jo plass, det handla om å vinne. ja. Du har For det er sånn Jeg har sett når jeg starter et nytt event, hvor ett event har liksom to-tre forskjellige løp i seg, så er det litt sånn cup-aktig.
Og der står det sånn at du skal komme på første, andre, tredje for å, står det det. Finish first, second or third, står det. Men det er kun for å få den badgen. For hvis du ser på det neste eventet som du ikke har unlocket, står det bare complete, og så står navnet på det forrige eventet. Så da, du trenger kun å complete. Så jeg er liksom skrudd av halvveis når jeg ligger på siste plass, for jeg tror at jeg fucker opp. Og så restarter for å vinne. Men så kom jeg på siste plass en gang, og så unlocket jeg neste bane, og så bare, å ja. Så leste jeg at det var bare complete, ja. Og det mistet jeg litt sånn, Ja, blir litt litt tid. for barnevennlig, ass. Det blir Ja. sånn litt amerikansk Alle er en vinner her. alle vinner. Og jeg har Vi spilt fører ikke poeng når vi spiller fotball. ikke sant? Så jeg har Ja. spilt mesteparten på medium, og da kommer jeg som første eller andre eller tredjeplass. Og så har jeg prøvd å kjøpe hard. Da kommer jeg bare på 16.-plass. Så det er også sånn, det er ikke noen mellomting mellom medium og hard, men det finnes en very hard da, men den har jeg ikke prøvd å ta på. Det virker ikke så gjennomført, det her. Nei, altså alle banene, alle racer du starter da, så hvis du bare starter racet, så starter du på 14. plass av 16. Alltid. Alltid. Eller du kan velge å ta en kvalifiseringsrunde. Da kjører du banen på tid, og så de gangene jeg gjør det, så kommer jeg enten på førsteplass og har klart å kjøre bedre enn førsteplassen med 5 sekunder kanskje, eller havner på 16.-plass. Det er én gang skjedde at jeg kom på 13.-plass, i resten er første eller 16.-plass. Så det eneste du faktisk For gapet, mellomrommet da, mellom førsteplassen og 16.-plassen er på 1 sekund eller 2 sekunder. Så å komme imellom der da, sånn komme på 7.-plass er liksom umulig i en sånn kvalifiseringsrunde. For enten så fucker du opp ett sted, og så har du fucka opp runden din, og så du kan selvfølgelig rewind the time, men det er liksom du må kunne banen litt òg for å komme. Men jeg kom alltid på førsteplass, så jeg skjønner ikke helt åssen. Nei, den er rar. Så er eneste målet her da å bare fullføre banen. Ja. Og så får du en ny bane, og så kan du kjøre den. Ja, for jeg savner veldig sånn mål om å, for det er heller ikke noe sånn, du Ikke har noe jo, grind etter, ingenting. nei, ja, du har forskjellig type, tenk på klasser da, bilklasser. Så, for å starte en ny event med en ny bilklasse, så må du kjøpe en bil. Du starter med mye penger, så du kan bare kjøpe den beste bilen i den klasse du starter på. Og så bare får du penger når du kjører løp, og så kan du kjøpe en annen bil i en annen klasse. Men det kan du jo gjøre tidlig her. Jeg har ikke måttet grinde noen ting for å kjøpe en ny bil i en ny klasse. Men what's the point then? Og så har du han teammaten som du bare får i starten av spillet. Og det er ikke noe sånn intro til at du skal velge en teammate, du bare får tildelt en cal. Og så når du leveler opp, så kan du få muligheten til å kjøpe andre folk, eller signe andre folk. Og dem har da forskjellige stats, sånn attack, defense, loyalty, sånne ting. Men jeg skjønner ikke hva er forskjellen, for han kjører greit uansett, jeg føler. Han har Ja. en sånn spesialitetsklassebil, men det føler jeg at han klarer så å si greit. Han vinner jo ikke noe, men han kommer sånn halvveis inn i, ja, sånn mellom 10. og 1. plass, da. Ja. Og så kan du liksom gi en sånn commands med å trykke oppopil eller nedopil, sånn om man skal være mer offensiv eller defensiv, men det føler jeg heller ikke har så mye betydning. Høres Så ut det er som ikke. at det egentlig ikke er spillet du trenger å bruke ratt og pedaler til. Det er liksom Nei, ikke det det altså handler om. Det høres veldig barnevennlig ut, altså. det er gass og brems. Altså, du trenger jo ikke engang å fullføre, du trenger bare kun å fullføre et løp for å komme til neste løp. Og det var, og så var det ikke noe sånn, du kjøper bare en bil. Du kan velge liksom farge på bilen og sånn forskjellige lines, sånn designet på fargene da. Ikke noe sånn velge spoiler, ikke noe velge rims, ikke noe sånne ting. Ikke noe oppgradering av motor, ikke noe oppgradering av forskjellige ting. Det er kun å kjøpe en bil ferdig. Ikke noe Leste du sånn. noen reviews og sånn Ja, på dette spillet? det var faktisk positive reviews. Det var et par sånn mixed, men det var litt sånn lå på. Jeg kan se hva det ligger på nå. For IGN ga den 8 av 10. Og
Ja, 74 av 100. Det er jo positive. Men det høres jo veldig boring ut da. Hvis ja. Ikke kjøreopplevelsen er dritmoro. Nei, det er det som jeg sier. Det er som forventet, det er et bilspill. Det er ikke ja. Noe sånn. Det er eit. Ja, det er et bilspill. Det er jo kult å kjøre bil og sånt. Men når du ikke har et sånt mål om at du kan, du får ikke noen tilknytning til bilen din, at du kan oppgradere den, eller det teamet ditt som du kan bygge deg, eller there's nothing to fight for. Nei, det er det. Du bare kjører løp. Hørte skuffende ut. Ja. Ja. Altså, han, det var bedre på det andre gridspillet, at han, du har en fyr på øret som sier til deg litt sånn små ting. Men i det forrige spillet så sa han mye sånn løpet og løpet at du, han ga deg sånn litt tips at du, nå er du på den plasseringen her, hvis du pusher litt sånn så kan du gjøre det bedre hvis du gjør det sånn sånn. Men her er det bare sånn, du starter løpet og så bare sier han lykke til. Og så kjører du en runde og så har du en runde igjen kanskje, så sier han bare ja, nå er du midten av packet, push på. That's it. Men i forrige spillet så, de er ferdige med spillet, vet du. Nei. Det er sånn half-assed eller et eller annet. Ja, har du vel tjent pengene sine, ja? Uansett. Ja. Irriterende, egentlig. Det har liksom vært tre bilspill, altså ingen av dem har liksom vært hard. Det er det teorien min er på bilspill, altså at jeg har spilt de beste. Det er liksom ikke, det er vanskelig å revolusjonere den sjangeren der. The Crew prøvde seg. Ja. Og det var, vi spilte jo masse, vi. Ja, ja, ja. Storyen var jo ikke noe vitsig, men men det som var gøy med The Crew var at det var liksom USA, og at vi kjørte sammen og kukket rundt sånn. Altså, det var hele USA. Ja, det var det som var sånn, holy kjørte shit. Kjørte ned til Miami og opp i ja. Fjellet og det var sånn, holy shit, og så kunne du kjøre. Det som sykte pikk der var jo jævla serverproblemene. Ja, serverproblemene, og så var jo skikkelig rubberbanding på A1, ja. Det var insane. Vi kjørte jo løp som var til en time eller noe, og så kom vi prøvde oss på det ene løpet som var sånn 3 timer, og så kom vi halvveis eller noe. Men det er liksom uansett hvor langt foran du kunne havne de andre bilene, så brått så bare var det med rava di. Ja. Det var irriterende. Så det er ikke noe sånt her i grid. Det er det heldigvis ikke. Ja. Så det er det er greit. Yes. Ja. Nei, har du spilt noe? Ja, jeg har spilt masse her, det. Jeg har hatt en skikkelig gaming weekend. Nice. Jeg kjente jeg faktisk var litt glad at jeg ikke var på jakt i helgen, at vi tok en frihjel, fordi at det, fy faen, det regnet, altså. Spesielt på søndagen. Jesus, jeg var veldig digg å sitte og game og se ut av vinduet og se regnet falle. Men jeg fullførte Minecraft story mode. Ja. Det var nice. Herregud. Ja. Det jeg følte jeg egentlig sa det meste forrige gang. Jeg tenker gå så mye gjennom storyen, for du har jo tilgang på alle de. Ja. Jeg lagde forresten en sånn spreadsheet over alle spillene du har og ikke jeg har, og jeg ja, sånn og vice versa. Så jeg linker til den. Men jeg fullførte, det er 5 episoder i story. Ja. Og så fullfører du dem. Du fullfører på en måte storyline-episoden før, sånn liksom the main shit, og så har du en sånn epilog i etterkant. Det var veldig, veldig bra. Dritkult, og jeg er veldig overrasket, for jeg satt, som jeg sa forrige, så med følelsen at det var så barnslig og barnevennlig i starten, før jeg bare åpnet meg for inntrykk av bare begynte å storkose meg. Mm. Og så var det noen ekstra episoder. Jeg husker ikke hvor langt det gikk, om det var 6, 7, 8 kanskje, 3 ekstra episoder, som hadde vært en liten mini-story. Og litt sånn som Borderlands 2 på en måte.
med de delscenene som var der, med at de bare tok de samme kjente karakterer og dro dem liksom inn i noe nytt som du kan kjenne igjen fra virkeligheten. Ja. En av dem var litt vanskelig derimot, fordi at de brukte en del kjente YouTubere. Og jeg kjente bare igjen Captain Sparkles. For han husker jeg fra COD-kommenterer, men da het han Pros Don't Talk Shit. Jeg husker han derfra, han så vet jeg at Captain Sparkles er fucking huge in the Minecraft world, men alle de andre kjente jeg ikke. Ja. Men når jeg ble ferdig så tenkte jeg, jeg fikk jo ikke noen platinum, og så sjekket jeg, så var det noen ekstra trophies du måtte ta for å få platinum. For det pleier å være veldig enkelt i disse Telltale-spillene. Ja. Og så er det ikke like lett det, for at når du går tilbake for å replay chapter, så nullstiller du på en måte alle valgene som skjer etter der du velger å starte fra. Ja. Så du må gjøre det litt sånn taktisk. Mm, så at du begynner på siste kapittel, og så jobber du der bakover. Men jeg var litt redd for å gjøre det, for jeg ville overføre den saven min sånn som han var til sesong 2. Så jeg fortsatt ikke har kjøpt den, for jeg klarte ikke å finne det for en gang. Og jeg fant ikke nå heller. Så jeg har funnet ut det at Minecraft sesong 1 og 2 er borte. Jeg tror ikke du får lastet den en gang. Hva faen, ok. Det er bare de som har den på konsolen sin nå. Ja, ok. Hvis jeg har skjønt det riktig. Ja. Men jeg har fortsatt ikke lyst til å gå. Det tar sikkert bare sånn 5 minutter å få den platinum, men jeg har fortsatt ikke lyst til å fuck opp den saven. Nei. Bare fordi at i tilfelle at noen klarer å fyre opp de serverene igjen, og så kunne fortsette å tjene penger på de spillene. For jeg vil lyst til å, når det er mer som er ferdig, så vil jeg gjerne spille det. Ja. Storyen fortsetter. Mm. Så jeg kjente det irritert meg litt. Hvorfor er ikke de andre borte? Det kom liksom, eneste offisielle nyhetene jeg fant var at Minecraft sesong 1 og 2 ble borte. Og så er jeg litt sånn usikker på den siste sesongen av Walking Dead. Jeg vet ikke helt om jeg har kjøpt riktig der og sånn. Jeg gjorde jo dette i våres, når jeg var så redd for at ting skulle bli borte. Ja. Etter det så spilte jeg noe jeg kanskje ikke burde gjort, men jeg bare var lei av å se på ikonet på PlayStation. Og det var? Borderlands 2 DLC-en. Command the Lilith and the Fight for Sanctuary. Ja. Som er den gratis DLC-en. Ja. Som liksom skal lede litt opp til trearen, ja. Og så satt jeg liksom, når jeg fyrte det opp, og så tenkte jeg, jeg har vel ikke noe save her. Hvordan funker dette? For det var jo spill på PS3. Så jeg googlet litt og sånn, og du kan autogenerere en level 30 karakter direkte inn i DLC-en, sånn at du kan skippe alt annet og bare auto-joine inn. Ja. Du kan velge klassen din, og så får du noe kule våpen, ja, og ting og tang og level 30, og så here we go. Så det var veldig nice. Og DLC-en den var overraskende stor. Det var som de andre DLC-ene, at det var mye å gjøre. Ja. En storyline og sideoppdrag og nye steder. And it was it was Borderlands 2. Ja. Så jeg gjorde jo, og så han kompisen til filmen vi styrte i Telltale-spillet. Jeg husker ikke hva han heter, han med sixpacken. Overraskende sixpacken. Det er lenge siden du har spilt da. Men han er med. Ok, nice. Yep. Nice. Men ja, jeg fullførte storyen, og så hadde de lagt inn en ny sånn boss som jeg prøvde en gang, bare nope. Det tror jeg måtte grinde lenge og hatt med tre andre. Ja.
Og så var det noe andre story, eller side stories jeg ikke fullførte. Yes, og så begynte jeg på et nytt hovedspill, liksom. Hvordan ser det? Nei, nei. Jeg har for lang backlog. Ja. Jeg begynte på Division 2. Nei, da, jeg gjorde ikke det. Hva? Det må vi få spille med snart, ass. Herregud. Jeg begynte på et spill jeg lånet av deg. Middle Earth Shadow of War. Ja. Ja. Hva, jeg tenkte at nå skal jeg gå lengst tilbake liksom i det jeg har lyst til å spille. Da var det den. Ja. Jeg er et stykke inn, altså. Jeg er på Act 2. Jeg husker ikke hvor mange Act her. Nei, det husker jeg ikke heller. Men nå spiller jeg jo ikke sånn som jeg pleier, fordi at det er så grindy. Ja. Så jeg spiller for det meste story, og så hver gang jeg gjør et annet mission som jeg synes er litt sånn vanskelig å spille, nei, fuck it, så er storyen. Så jeg er veldig hard på story, for det er kule cutscenes og world building her, og jeg liker det. Jeg blir satt inn i det, og selv om jeg kommer til å glemme det med en gang jeg er ferdig, sånn som jeg gjorde det første spillet, så er det relativt gøy, kjenner jeg. Og så er det fucking epic combat system her, ass. Ja, combaten er bra. Men jeg kom men, til liksom på første stedet, eller andre stedet, når du da må gjøre deg klar til liksom, når du skal infiltrere det gjennom fortet, eller første fortet ditt, så prøvde jeg den en gang, og så feilet som faen. Og så tenkte jeg, ja, da får jeg grind ut litt, altså, turn litt warchiefs og ting og ting. Yes. Så jeg gjorde det da, tok lang tid, og så tok jeg battle, og så gikk det bra, og så hurra, kult, det var litt, en god følelse. Liksom gjort de riktige tingene. Og så må jeg sette en chief der, og så kom jeg på alt det du har snakket om, og så bare tenkte jeg, oh my god, nei. Yes. Så nå, jeg kommer til å spille så lenge det er gøy. Så jeg synes står den liksom kule cutscene, så I don't know. Men så fort jeg liksom hamner på den der at du må tørne Hortus og bygge alle disse forte, nei da. Men greia er at den endingen kommer veldig brått på. Mm-hmm. Og så for å få en true ending, sånn ordentlig rulletekstending, sånn. Ja, ja, jeg husker du snakket om det. Da må du drive og grinde alle forta og sånne ting. Det er sånn, what? Ja. Så det er ment at du skal bruke penger, microtransaction, ja. Du skal, ja, det glemte jeg å si. Når jeg startet det opp, så kom det masse meldinger om at vær så god. We have heard your feedback. Og okay. For det første så stoppet de salget av gull her og nå. Og de skulle også jobbe for å fjerne hele butikken. Ah, fy faen. Det er så bullshit. Yes. Så det var tydeligvis et microtransaction helvete når det kom. Ja, for jeg tror ikke alle de reviewerne fikk jo si masse ekstra free penger. Og så fikk jo dem ordentlige endinger, men de visste jo sikkert ikke verdien av det valget man hadde fått. Nei, så jeg spiller det så lenge jeg synes det er gøy. Og så har jeg savner det. Det har vært kult på en ny Batman-spill, altså, for det combat-greiene er så moro, altså. Det er så tilfredsstillende. Jeg synes det egentlig er enklere her enn i Batman. Sånn som jeg husker det. Det var jo et rykte jeg leste her om dagen. Med et nytt Batman-spill, men Det kommer sånn innimellom, altså. Ja, men det var sånn, nei, det har jeg ikke noe tro på at det kommer til å komme, altså. Sånn, det tyder jeg på. Hup. Yes. Det er det, altså. Yes, nice. Det er ingen spillnetter. Nei, ikke heller. Nei. Andre ting, da? Hva har jeg gjort, da? Nei. Ikke gjort så mye annet. Jeg synes du hadde en tidlig øl forrige uke, om du hadde øl i lunsjen, hadde du det?
Ja, nei, det var sånn liten minimesse som var på Oi, bygget. i bygget, ja. Det var liksom Right. Skullerud Expo, Ah, så nice. alle bedriftene kunne liksom stille ut. Vant du noe Så nå, eller? nei, jeg vant ikke noe i år, Oh, dessverre. shit. Det var ikke noe sånn som jeg kunne se. I år så stilte vi ikke ut, og vi bare gikk litt rundt og titta. Så var det jo gratis mat og drikke, så da ble det en Okay. øl og litt Asian. Hva var det, da? Noe sånn vårrull med and, tror jeg det jeg spiste. Det var veldig godt. Veldig godt. Nice. Så da ble det det, ja. Sånt, det hadde jeg glemt. Good stuff. Ja. Nei, ikke gjort så mye mer enn det, nei. Jeg har egentlig ikke gjort så mye. Så det var mest i går med Ja, fortell om kjøtt. i Ja, år. herregud, vi spiller jo inn podkasten en Ja, dag det seinere denne uka, fordi at er når du skyter vilt dyr, så skal kjøttet mørne før du parterer. Og det vil si at det skal henge i x antall døgngrader, og normalt så opererer vi med 40 døgngrader. Det handler jo om hva temperaturen er, og Jeg leste meg hvordan litt over greia på det skal. når du sendte meg linken. Det er litt interessant. Det gjør det også litt Ja, sånn vanskelig å planlegge når kjøttet brått er klart. ja, Men på søndag så ble det liksom sagt at i morgen så tar vi det. ja. Og så er det jo sånn, vi skjøt jo den tredje elgen ble jo skutt en uke etter de to første. Ja. Så da ble den hengt et varmere sted, ikke sant? Ja. Så det er litt sånn timing for å få det likt. Artig. Da ble det ordning av det i går. Jeg var ikke med og skjærte noe, det er det mer profesjonelle folk som holder på med, og er litt raskere, herregud. Det var jo tre elg, hvor en av dem var en kalv, som vi delte på 25 parter, 25 jegere. Og det er så tungt at det er vanskelig å bære med en hånd. Det er mye kjøtt, ass. Det er så digg, ass. Shit, fy faen. Jepp. Og så er Shit. det free. Bortsett fra tiden du og treninga du har Det lagt er inn. vel litt sånn tid er penger, og du må Men vel det er jo kjøtt for et år fram til neste elgjakt. Jeg bruker som regel da på siste kjøttpakka tidlig sommeren. Så Ja, jeg sant. elsker det Det kjøttet der, altså. Elsker å også spise kjøttet jeg har vært med å skaffe. Det er utrolig tilfredsstillende. Og så er det så bra kjøtt òg, i forhold til det du får i butikken. Det Det er er så jo makert, altså. Altså, elgkjøtt er liksom ikke det alle snakker om. Men jeg syns elg er veldig godt så lenge det blir tilberedt i Eller det meste av viltkjøtt syns jeg er best når det får bli tilberedt på en lang og sakte måte. Enten om det er i en slow cooker eller en kjele ko Ikke koker opp, men det damper det opp på lang tid, eller lenge om en langtidssteking. Det er så digg, altså. For det er så lite fett i elgkjøttet. Fett, Så har det en ass. tendens til å bli veldig tørt om det blir tilberedt feil. It's so good. Hjemmeleksa. Jeg skjønte at Dracula ikke vant. Nei, de har fått én tilbakemelding. Det er May-Britt. Hun stemte på Beetlejuice. Beetlejuice. Kult, Yes, da. hvordan? Den har jeg liksom alltid hatt lyst til å se bare fordi at det er Beetlejuice. Beetlejuice. Men I don't know nothing about it, to be totally honest. Det er en comedy fantasy film. Ja. Så Det er en sånn Og for mitt hode så er det en av sånne erkeamerikanske filmer som alle amerikanere har sett. ja, og det er jo typisk sånn Halloween-film. Ja. Ja, det blir Så det blir bra. interesting. Spill Det må vi finne ut av. Ja, hva er det som Skal vi se, vi er jo i Ja, vi er i samme måned, ja. Det blir egentlig ingenting, da. Skal finne et spill vi ikke har spilt. Skal vi se. Ta av lista. Så lenge det er på siden, ja.
Ja, da, jeg skal bare bla nederst, så gå opp hvor jeg ikke har spilt. Skal vi se, Dark Souls 3, nei. Batman, nei. Sniper Elite, nei. Bla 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 bla. Spilt. Overcooked har jo du spilt. Oh yes, oh, det er så bra. Edith Finch, det var det der Platinum. Den, ja. The Surge. Conan Exiles. Eller The Witness. Har du spilt det? Det er en puzzle game, ok, da spiller du det. Det har jeg faktisk hatt lyst til å spille lenge. Walking Simulator. Walking Sim puzzle game. Nice. Ah, nice. Det er ikke Walking Sim, det er puzzle game. Det er sånn, ikke så nice. Det er sikkert bra. Det er sånn, det er på en øy som har masse forskjellige puzzles, tror jeg. Ja, sure. Men ja, jeg har hørt om det. Let's do it. Ja, det blir det. The Witness. Kult, nice. Kult, jeg synes kult, nice. Sånne hjemmeleksespill er så mye bedre enn å prøve å sette seg inn i MLB. Ja, sånne små små, liksom, mer sånn indie. Ja. MLB, liksom, det er sånn, holy shit, du må lære deg en ny sport. Det er liksom, hva faen. Det blir alt for komplisert, altså. Nei, The Witness, ja. Og Beetlejuice. Yes. Da takker vi for oss, da. Ja, det er vel på tide, da. Takk for oss. Takk for nå. Takk for alt. Okay, bye. Goodbye.